Velkommen alle sammen. Da starter vi opp med denne klimafrokosten som i dag skal handle om utslipp fra transportsektoren. Og det er veldig gøy at vi kan samarbeide med Norsk Elbilforening om denne samlingen her i dag. Så takk for det. Vi vil også takke Kavli-fondet, som vi pleier å gjøre ved starten av de klimafrokostene her. For de er de som støtter oss, sånn at vi kan holde på med dette nå på tredje året, og faktisk har fått støtte i tre nye år til. Så takk til Kavli-fondet. Dette arrangementet, ja, vi må klappe for det. Dette arrangementet, det filmes og sendes på energiogklima.no, elbil.no, sysla.no og kavlifondet.no. Og det kan også lastes ned i ettertid for de som ikke får med seg alt. Så da vil jeg si velkommen til også alle innlederne som kommer så tidlig på morgenen, selv de travleste av de travle, spesielt Vidar Helgesen. Takk for at du hadde tid til å komme her i dag, og alle dere andre som skal dele kunnskap. For det er poenget med de klimafrokostene våre. Dele kunnskap og diskutere basert på kunnskap. Så da er dagens tema altså hvordan halvere utslippene fra norsk transport på 13 år. Transportsektoren i Norge, den slipper i dag ut om lag 15 millioner tonn CO2 per år. De skal halveres innen 2030. Og hvordan skal man få dette til? Det er en kjempejobb. Så da vil jeg egentlig starte med å ønske velkommen til Lars-Henrik Pårup Mikkelsen, som er daglig leder i Norsk Klimastiftelse, der jeg selv er prosjektleder. Du skal forklare hvor store utslippene er fra norsk transportsektor i dag. Vær så god. Tusen takk, Anne. Jeg starter med dette bildet her for å bare komme en påminning om at i internasjonal klimapolitikk så finnes det en blindsone, en nok så stor blindsone, som inkluderer internasjonal skipsfart og lufttrafikk. Og selv om det pågår initiativ som Norge støtter aktivt opp om innenfor disse to feltene, så er det likevel, må det også likevel skje veldig masse innenfor denne tunge transporten, som når man snakker om lettere veitransport, og at fokuset presser ambisjonsnivået også må ligge der. Transportsektoren, det er ofte omtalt som kapittel 2 i det internasjonale klimaarbeidet. Den største utslippssektoren globalt, det er elproduksjon. Mens nummer 2, det er altså transport. Og når man splitter det opp og ser på hvilken kilde innenfor transport som slipper ut mest, så er det uten tvil at veitransport, det er den store synderen. Veksten derimot, den største veksten, ser man tilbake til 1990, det er skipsfart og flytrafikk internasjonalt. Flytrafikkens utslipp siden 1990 har økt med 95%. Og det er altså blant de mindre regulerte områdene, og det underbygger hvorfor det er viktig å gjøre noe der. Ser man til Norge, så viser denne her, både denne og den forrige grafen er hentet for IA, og de viser da CO2, energirelatert CO2-utslipp. Så ser man denne grafen her, så viser det Norges særstilling. Og det gjør at i Norge så har man en ren kraftsektor, mens transportsektoren er vårt kapittel 1. Med olje og gass som nummer 2. Og utviklingen siden 1990, det har vært en jevn økning. Når man ser på trenden fra 2014 til 2015, så kan man håpe på at utslippene har nådd en topp, og at nå kanskje skal det dale. Da var det en utflatning. Splitter man dette enda mer opp, og ser på de største kildene, altså drivstoffet, så ser man at veitrafikken som står, Anne sa 15 millioner tonn CO2 i året, så ser man at veitrafikken står for en betydelig andel av det. Og det er da, mens bensin i lette kjøretøy, utslippen derfra har gått ned, så ser man at diesel, både i tungtransporten og lettere kjøretøy, den har økt. Og man skulle jo tro at med alt det fokus var på diesel siste tiden, så skulle man kanskje tro at diesel var på en måte på vei ut. Men hvis man sammenligner da, eller ser på nybilsalget i 2016,
så ser du at diesel fortsatt hadde en andel i privatbilmarkedet på ca. 30%. Omtrent litt over bensin, rene bensinbiler. Så det viser at fortsatt så investeres det på en måte i en forlenget på en måte, utslippskurve her. Og nå har ikke jeg liksom levetiden for bilene i hodet, men det sier noe om hvilken utfordring det er hvis man skal kutte utslippene, si med 50% innen 2030, så har man en dårlig tid. Det egentlige elbilproblemet, det er dette her. Dette er SSB-tall over registrerte kjøretøy etter drivstofftype. Og mens det politiske fokuset har vært når er det man når 50 000, eller hvilken grense man har sagt for elbilutrulling, så ser du at når du ser på andel av totalen, så synes det så vidt. Og når du ser på de andre kjøretøyene, så er det så å si usynlig. 11 busser, elbusser, det er ikke i 2015, det er ikke så veldig synlig på statistikk når parken utgjør nesten 17 000. Så her har man en stor jobb å gjøre. Og kanskje så burde man også hatt delmål på de ulike kjøretøytypene, akkurat som man har på personbil. At man har liksom hevet ambisjonsnivået og sagt at busser, lastebiler og så videre burde hatt sånne mål. Det er også viktig å ta med at det er ikke kun hva som er under panseret som betyr noe for klima. Tar du globalt, så er et av de store spørsmålene, det er jo biltetthet. Hvor mange kjøretøy vil du finne i India, i Kina, i de sterke økonomiene, noen ti år frem i tid. I USA så har man en biltetthet på ca. 800 kjøretøy per 1000 innbyggere. I EU og Norge ligger det på 500-600 kjøretøy. I India så er det gått under 50, og i Kina har det passert 100. Så spørsmålet er, vil de gå til en europeisk-amerikansk utvikling, eller vil de på en måte holde seg på et lavere nivå? Det er også veldig stor masse å si for de globale transportutslippene. Så vet ikke om jeg skal bare veldig kort. Altså, transport henger også sammen med de andre energisektorene. Elproduksjonen hører tett sammen med dette her. Men det holder også sammen med olje. Altså, et spørsmål er jo, hvor raskt kan utrullingen av nullutslippsteknologi skyte fart? Og det andre ting, hvilke implikasjoner får det for andre deler av energisystemet? Og da kommer vi bare for morotens skyld, bare se at dette grafen til IA, som ser på fremtidig oljeutvikling, så ser du at i en verden hvor man lykkes i større grad med klimapolitikken, en verden som driver business as usual, så vil altså oljeproduksjonen gå betydelig ned. Og det er mange komponenter som styrer det bildet der, men det sier noe om 2030, så kan markedet for fossil energi være helt annerledes enn det man har i dag. Takk for meg. Da ønsker jeg velkommen til Vidar Helgesen. Du er jo da statsråd i Klima- og Miljødepartementet. Du kan bare komme opp her og stille deg ved mikrofonen. Og regjeringen valgte jo i fjor å knytte Norges klimapolitikk til EU sin klimapolitikk. Og må altså da kutte store mengder CO2-utslipp i ikke-kvotepliktig sektor frem til 2030. Og ikke-kvotepliktig sektor, det er jo da transport, landbruk, avfall og bygg. Og samferdsel utgjør jo en kjempedel av dette. Så da er det store spørsmålet til deg, Helgesen. Hvordan skal transportsektoren bidra til å nå 2030-målene? Vær så god. Tusen takk skal du ha, og godt nyttår alle sammen. Og hjertelig takk for invitasjonen fra Klimastiftelsen og Norsk Elbilforening. Etter denne første uken på det nye året, så er det greit å bli minnet om at jeg også har klimapolitikk i porteføljen. Det hadde jeg nesten glemt, så klimapolitikken fortoner seg plutselig som veldig konfliktfri og konsensuspreget. Men det er mulig at det vil vise seg annerledes fremover, selv om vi tross alt har relativt stor enighet om mye i klimapolitikken. Det som er helt sikkert er at vi står foran veldig store endringer i måten vi forflytter oss på i hverdagen, og måten vi frakter varer på. Vi kommer til å ha et transportsystem i fremtiden som er annerledes enn dagens, og endringene er i gang. Delvis har vi, noen av de endringene har vi sett her, men jeg tror det er viktig å ha for seg at vi ser teknologiendringer knyttet til robotisering, automatisering,
digitalisering som vil samspille med lavutslippsløsningene for å sørge for at vi ikke bare får mer lavutslippstransport, men et helt annet mobilitetssystem. Og når vi fra regjeringen jobber med den nye nasjonale transportplanen, så er det et viktig perspektiv. Det kommer til å bli mye debatt, og antagelig når den er lagt frem, mest debatt om antall kilometer asfalt per kommune, og i hvilke kommuner det kommer mest. Men det er ganske viktig at vi ser transportsystemene fremover på andre måter enn det vi har vært vant til i fortiden. Og det som er fint i dette er at mer klimavennlig transport kommer til å bety mindre støy, bedre luft, bedre plass og mange andre fordeler. Og det er riktig som Anne sa at vi skal bli et lavutslippssamfunn i 2050, og vi skal kutte utslippene i 2030 med 40% sammenlignet med 1990. Og vi legger opp til å gjøre det sammen med EU. Det er en viktig og ambisiøs forpliktelse, men det er også et grep som gir mer systematikk i klimapolitikken. Vi kommer til å få årlige utslippsbudsjetter. Vi må rapportere om dem i en internasjonal setting i Europa. Og når vi ikke målene, så kan vi komme til å få sanksjoner fordi vi ikke gjør nok. Så dette blir en helt ny innretning av klimapolitikken. Og så er det viktig for oss også at det at vi inngår i en europeisk sammenheng, ikke bare i kvotesystemet, men i de øvrige sektorene også, gjør at vi sikrer mest mulig like rammebetingelser for næringslivet. Forutsigbarhet og rammebetingelser på linje med europeiske konkurrenter og samarbeidspartnere er viktig, fordi vi står i en betydelig omstilling, en transformasjon i både økonomi, energisystemer og transportsystemer. Og da må vi sørge for den forutsigbarheten og stabiliteten vi kan i den endringen. Så skal jo kuttene i den ikke-kvotepliktige sektoren antagelig være 40%. Det er det vi har fått som tall fra EU-kommisjonen, og de tallene er basert på BNP per capita, og da er det slik at 40% er maks, og det er liten grunn til å tro at Norge med vårt BNP-nivå skal ende opp med noe annet enn det maksimale. Jeg tror det er sånn at hvis man bare hadde, hvis ikke dette hadde vært maks, så hadde kuttforpliktelsen vårt endt på nærmere 60%, gitt hvor vi ligger i BNP per capita i Europa. Så vi er på maksnivået. Og forutsetter vi at kuttene fra transportsektoren skal være 40% frem til 2030, så betyr det at vi skal redusere utslippene med mer enn det dagens personbilpark slipper ut. Den slapp ut i 2015 5,6 millioner tonn, og vi skal kutte med over 6 millioner tonn. Transportsektoren selv mener at det, og transportetatene selv, mener at det er mulig å halvere utslippene fra transportsektoren innen 2030. Altså overoppfylle et 40%-mål. Transportbransjen har i sitt veikart til lavutslippssamfunnet, som ble produsert som en del av prosessen med arbeidet for grønn konkurransekraft, har også vært klar på at det er mulig å klare disse forpliktelsene. Og det krever jo da virkemidler. Og mange virkemidler har vi på plass, og vi ser en utvikling som særlig i personbilsegmentet er veldig, veldig positiv. Det kraftigste virkemidlet er nok engangsavgiften. Vi har økt CO2-komponenten, sånn at avgiften er størst for biler som slipper ut mest CO2. Hybrider og ladbare hybrider har lavere vektavgift. Elbiler er som kjent fritatt for moms og engangsavgift. Og vi har varslet at fritaket for elbilene skal forlenges minst til 2020. Det avgiftssystemet har bidratt til at vi har en lederposisjon i Europa når det gjelder utslipp fra nye biler. Hvis man ser på gjennomsnittlig gram CO2 per kilometer for nye biler, så er det redusert fra 177 gram i 2006 til 93 gram i fjor i 2016. Klimaforliket, der hadde vi et mål om å få dette tallet ned til 85 gram innen 2020. Det er gode muligheter for at vi når det målet allerede i år. Da det målet ble satt i 2020, så manglet det ikke på innvendinger fra faglige og økonomiske miljøer om at dette var fullstendig urealistisk. Men vi når det sannsynligvis 3 år før tiden.
Elbilpolitikken er ikke bare et spørsmål om avgifter, det er også et spørsmål om en stor og sterk satsning på ladestasjoner gjennom Enova. Vi har også etablert en ordning for hydrogenfyllestasjoner, og så her er vi helt fremst i verden. Vi rundet like før jul 100 000 solgte elbiler. Vi har sett en dobling på bare halvannet år. Og det er helt riktig, som vi så på en av plansjene her, at andelen elbiler i det totale bilmarkedet i dag er fortsatt liten. Men ser man på salget og på utviklingen av salget de siste par årene, så viser det et bilde som er det egentlig interessante bildet. Og det vi ser er at andre land kommer etter, dels på politikkutformingen, på avgiftssystemer og utbygging. Men ikke minst, og jeg tror det er enda viktigere, at bilbransjen har våknet. De store selskapene er nå klare på at fremtiden ligger i lavutslippsløsninger. Vi ser flere modeller, betydelig økt rekkevidde, og betydelig lavere pris. Opel Ampera E med 500 km rekkevidde slippes nå i vår. Det er en Tesla-rekkevidde til folkepris, og det tror jeg kommer til å... Det er bare ett eksempel på det vi kommer til å se over de neste 10 årene. I 2016 så var de 8 mest solgte nye bilene i Norge, enten hybrid eller elbiler. Det jeg tror blir viktigere i å må ta mer oppmerksomhet i den politiske debatten fremover, det er tungtransporten. Hva gjør vi for å få tungtransporten og andre transportkilder enn personbilmarkedet mer klimavennlig? I budsjettforliket for 2017 så ble vi enige om at vi skal sette i gang en prosess for å etablere en miljøavtale med et CO2-fond i samarbeid med næringslivet. Det er helt åpenbart at tungtransport vil være en viktig kandidat for et slikt fond. Det fondet skal sikres inntekter gjennom opptrapping av CO2-avgiften. Målet er at det skal bidra til å kutte klimagassutslippene med 2 millioner tonn innen 2030, årlig innen 2030. Å overføre godstransport fra vei til bane og sjø kan også gi store klimagassreduksjoner. Der har vi hatt en viss treghet gjennom de siste par tiårene. Det har ikke manglet på politiske målsettinger om slik godsoverføring. Men vi ser nå positive trekk. Det at vi har fått ned vedlikeholdsetterslepet på jernbane, det at vi får mer vekslingsspor, det at vi satser så sterkt og overoppfyller NTP på jernbane, tror jeg har betydning. Vi har blant annet sagt at, sett at Rema har vekslet fra trailere til jernbane i transporten fra Trondheim og nordover. Og når vi nå jobber med NTP, så er vårt overordnede mål der at vi skal ha et transportsystem som er sikkert, som fremmer verdiskapning, og som bidrar til omstilling til lavutslippssamfunnet. Så denne tenkningen også rundt godsoverføring vil ligge inne der. Jeg nevnte at transportetatene mener at det er mulig å nå klimamålet, og det gjorde de i klimastrategien som de har fremlagt som en del av arbeidet med Nasjonal transportplan. Det er her de viser at det er mulig å halvere klimagassutslippene, og vi har det med som en viktig del av arbeidet med NTP. Det som dette arbeidet også viser er at de to viktigste faktorene for å få ned utslipp, det er ny teknologi og drivstoff med lavere utslipp. Her kommer biodrivstoff inn i bildet. Det er jo i dag fullt mulig å kjøre på store mengder biodrivstoff. Men mye av det biodrivstoffet som brukes har dårlig klimaeffekt. Det kan ha bra klimaeffekt ved utslippskilden, men det har ikke bra klimaeffekt ved produksjon, særlig når det er fremstilt av matvekster. Og derfor så må vi stimulere til større bruk av annengenerasjons biodrivstoff, som er produsert av avfall og rester, for eksempel fra skogbruk og skogsindustri, og som har langt bedre klima- og miljøeffekt enn den første generasjonen. Den opptrappingsplanen som vi ble enige om i budsjettet frem til 2020, den sender vi på høring i vår, og der legger vi opp til økt bruk av avansert biodrivstoff. En annen viktig effekt av at vi gjør det, er at det kan styrke norske miljøers mulighet til produksjon, og dermed også få mer grønn konkurransekraft. Så skal vi få til et grønt skifte i skipsfarten. Og her ligger det også muligheter for Norge både å kutte klimagassutslipp og å bygge konkurransekraft. Vi har 120 ferjesamband. De kommer til å være en spydspiss for null- og lavutslippsløsninger.
Stortinget har besluttet at det skal stilles krav til nullutslippsferjer i alle riksveiferjesamband. Og vi ser god utvikling også på fylkesnivå. Enova ga i fjor 270 millioner kroner til ladeinfrastruktur i Hordaland. Hordaland fylkeskommune har vedtatt lavutslippsløsninger for fylkesferjene der. Og det kommer til å redusere CO2-utslippene fra ferjene i Hordaland med 86%. Og jeg tror at den ekspertisen norsk maritim industri har, i en tid hvor det er behov for nye initiativer og ny vekst i norsk maritim industri, den ekspertisen blir viktig. Og dette er noe som er internasjonalt interessant. Så det vi gjør nå med lavutslippsanbud i norsk ferjesektor, kan styrke de norske maritime klustrene, underleverandører, teknologimiljøer, også i en internasjonal utvikling hvor det må gå mot grønnere skipsfart. Kollektivløsninger i byene er selvsagt helt avgjørende at de er lavutslipps, og at vi fortsetter den sterke satsingen med belønningsmidlene og bymiljøavtalene. Og til slutt skal jeg lyst til å nevne at på gang og sykkel, og for å oppfylle målet om at trafikkveksten i byene, i store byene, skal skje med kollektiv, gang og sykkel, så viser det seg at den nye klimasatsordningen, hvor kommunene kan søke om midler til kommunale tiltak, der er det gang- og sykkelveier som har vært den største sektoren i den første tildelingen i 2016. Så her skjer det også interessante ting. Jeg tror at vi gjør mye. Vi kommer til å måtte skjerpe klimapolitikken år for år fremover for å nå klimamålene i 2030. Men vi skal altså heller ikke glemme at Norge trenger gode transportløsninger. Og da er det ikke bare et spørsmål om å få utslippene ned, men det er å få utslippene kraftig ned samtidig som vi satser på teknologiske løsninger som skaper fleksibilitet og mobilitet. Og jeg tror at her kommer vi til å se en rivende utvikling, ikke minst fordi vi har en generasjon av folk som vokser til, som kommer til å ha et helt annet forhold til bil. De vil helst sitte sånn når de sitter i bilen, de vil jo sitte sånn andre steder også, og da er det ikke så lett å kjøre. Så dette med selvkjørende biler, dette med å bruke mer fleksible kollektivløsninger, som også er lavutslipp, det tror jeg kommer til å bli en revolusjonerende utvikling. Og det kan vi jo komme tilbake til i debatten. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Vidar Helgesen. Da kommer du tilbake i samtalen etterpå. Forskere har jo en nøkkelrolle når man snakker om klimapolitikk. For man må fatte beslutninger basert på kunnskap. Og da er det veldig kjekt å invitere de som har mye ekspertise knyttet til transport og CO2-utslipp. Så da har jeg Kjell Werner Johansen. Du kan gå rundt der og stille deg foran den mikrofonen. Du er forsker på Transportøkonomisk institutt. Og vi har invitert deg her i dag for å intervjue deg om hvilke virkemidler som du mener at politikerne må legge vekt på og vedta om de skal nå sine egne ambisiøse mål. Og i fjor høst så ga TØI da ut en rapport som heter Kjøretøyparkens utvikling og klimagassutslipp. Det er en god rapport. Vi kan ikke lese den i dag, for den er veldig lang, men god, anbefales. Og den lagde dere på oppdrag fra Statens vegvesen. Hva er hovedkonklusjonene i den rapporten? Hovedkonklusjonen i den rapporten er at vi er nå i en situasjon, i hvert fall på personbilsiden, hvor det er introduseres i markedet, så kommer det så mange nye modeller av ladbare biler de siste årene at dette her begynner å få en betydning i bilparken. Vel og bra, likevel så er det sånn at bilene i Norge, de varer lenge, og det bør de gjøre også, for det er jo da atskillige ressurser som legges ned i å produsere disse bilene og resirkulere dem etterpå når de er oppbrukt, så liksom det tar tid før dette slår ut i nasjonale utslipp. Så vi har da sett på en sånn trendbane hvor man forlenger dagens avgiftsregime, hvor nok engangsavgiften er den viktigste faktoren som gjør at vi er det som er elbillandet i Norge. Det er et betydelig gap i produksjonskostnader fortsatt da, mellom elbiler og fossilbiler. Og det dekkes jo da opp i Norge ved at vi har veldig høye avgifter på fossilbiler, og det har vi jo nær sagt alltid hatt, og sånn sett så har vi hatt et fortrinn i det at vi har hatt noen avgifter å kutte i, sånn at vi har fått introdusert dette i markedet.
På godsbilsiden er det atskillig tyngre. Der er det ikke noe sånn klar teknologi som er under introduksjon i skala, selv om det er forsøk og det er industriutvikling på det området, også rundt i verden med hydrogenlastebiler og hybridlastebiler som kjører, altså diesellastebiler som kjører på sånne delelektriske veier som trolleybussene gjorde de var rent elektriske, men det er altså en trolleylastebil med dieselmotor. Men før vi går videre inn i det som går på avgifter og virkemidler, så er også dere opptatt av det å gjøre noe med mengden transport. Ja. Kan du si noe om det? Nei, det er jo det man har vært opptatt av i klima- og transportdebatten vel, og virkemiddelanalyser fra rundt 1990 da, med Brundtland-kommisjonen og sånt, og tiltak som reduserer transportomfanget og flytter transporten over på mer miljøvennlige transportmidler. Og da har vi jo etter hvert funnet ut, blitt en erkjennelse av at for eksempel godstransporten så er det fint lite i den store sammenhengen som ikke er transportmiddelspesifikt. Altså veldig mye av godstransporten på skip i Norge, den foregår fordi at den kan foregå med skip. Det er stein og grus og bulkprodukter, råvarer til industrien langs kysten og ferdigprodukter ut. Jernbanetransporten, den kan gå der det er jernbane, og nesten all, bortimot all transport som går landverts i Norge, med, enten det er med jernbane, da, den har minst én tur på veien, så lastebilen er helt nødvendig. Hvis du hadde vært politiker da, og skulle velge mellom de virkemidlene som finnes for å få fortgang i det å kutte fra transportsektoren, hvordan vil du ha grepet det an, og hva vil du ha gjort først? Det var et veldig vanskelig spørsmål, for det betyr at man må prioritere, og det er jeg ikke så flink til. Men jeg tror når det gjelder akkurat klima, så tror jeg faktisk man må gjøre mange ting. Det er ikke noen quick fix, selv om vi nå liksom ser at det er noen teknologiske muligheter som gjør at vi kan oppføre oss akkurat som før, så tror jeg også man må gjøre andre ting. Det er ikke, vi har jo biodieseldebatten har jo vist det at man har jo oppdaget at vi kan ikke drive hele veitrafikken i Norge på brukt frityrolje eller hva det er for noen sånne avfallsprodukter. Og, ja, man må gjøre flere ting. Så det er nisjeprodukter, man må jobbe på arealsida i byene med kollektivtransport der, og man må jobbe med kjøretøyparken, da, som vel er tema for dette seminaret. Ja. Så er det jo dette med elbilpolitikken. Den er jo stadig i spill. Det kommer alltid noen innvendinger og noen som har lyst til å ta den opp igjen. Og nå hører man at den er jo fredet frem til 2020 for så vidt. Hva mener dere på TØI er mest virkningsfullt? Fritak fra engangsavgiften eller fritak for årsavgift og andre elbilgoder som rimeligere parkering, fergetransport som er rimeligere, rimeligere bompenger og alt dette her? Jeg tror definitivt kjøpsavgiften er viktigst nå, og har vært det til nå, og kommer til å være det i flere år fremover. Hvor lenge bør man beholde den avgiftsfritaket? Man bør kanskje vurdere å lette litt på lettelsen etter hvert, fordi at teknologien blir jo sannsynligvis bedre og billigere, sånn at det i mindre grad er nødvendig å ha alle disse ordningene. Og det er også sånn at disse ordningene som elbilen er fritatt fra, de har jo også andre formål enn å stimulere til elbilbruk. De skal jo for eksempel gi riktige kostnadssignaler til trafikanten om hva det koster å bruke veiene i form av støy og veislitasje og køer og sånt. Eller krav til veikapasitet, da, som er motsatsen av det å ha kostnader ved kø. I Norge så hører man veldig ofte i diskusjoner knyttet til klima at forurenseren skal betale. Og bør dette med, altså denne politikken knyttet til engangsavgiften, bør den kombineres med å skru opp CO2-komponenten for fossilbiler mer og mer? Ja, det er en kombinasjon som er virkningsfullt. Og et av de funnene som jeg som sånn litt nærlete transportforsker har funnet i denne rapporten her, er jo at liksom effekten av drivstoffavgifter, den vet vi jo. Vi vet fordi at vi har studert tidsserier, sånn historiske data i mange land og i forskjellige analyser i Norge, og funnet at virkningen av drivstoffavgifter er veldig liten på bruken, for bilen er så fantastisk, unikt transportmiddel at det skal mye til. Men nå ser vi at når vi får nye data, oppdatert til 2016 om bilsalg og sånt, så virker det som om
en har den effekten at når man setter opp drivstoffavgiftene, så blir jo det enda mer attraktivt å bytte til disse utslippsfrie bilene, fordi at de er der. Når de løsningene kommer, så koster det ikke så mye. Vi har også bedre alternativer å velge til bensin og diesel. Dersom vi skal halvere utslippene fra transportsektoren da innen 2030, det var 13 år til. Ja, hva må man gjøre? I hvilken rekkefølge? I hvilken rekkefølge man må gjøre det? Den store jokeren her, sånn som jeg ser den store usikkerheten, er knyttet til de tunge godsbilene, om det kommer noe der. Jeg tror på personbilsiden, så er man jo ikke sånn veldig langt unna da, til 2030 med å forlenge, liksom, hvis vi tenker oss at dagens trender forlenges med at disse bilene blir forbedret etter hvert, bedre rekkevidder og bedre sånn produsentpris fra industrien, at det kommersialiseres industrielt internasjonalt, så er ikke det så veldig langt fra noen løsning. De tunge godsbilene er nok at skille verre, og det er den store jokeren, og hvis det ikke kommer noen gjennombrud der, som er altså, det er jo ikke bare at dette her skal funke sånn i laboratoriet og på prototypestadiet, det må jo kunne rulles ut i stor skala. Så har vi en utfordring, og det er den store usikkerheten. Men er det teknologiutfordringer du tenker der mest? Mer enn politikk? Nei, det er vel begge deler kanskje. Altså nå har vel, er det sånn at man har bestemt seg for å liksom knipe ordentlig til og nærmest forby fossilbiler fra 2025 på personbilsiden, og i hvert fall ha et mål om at det kun skal selges utslippsfrie biler da, og fra 2030 på tungbilsiden, så forutsetter jo det at det er en industriutvikling mer globalt da, enn det vi klarer å få til her, som sørger for at det er økonomisk og teknisk mulig. Men vi gir oss ikke helt med tungtransporten. Hvis du var Vidar Helgesen og regjeringen nå, og du ser på virkemidlene som dere kjenner til, da, knyttet til tungtransporten, hva vil du ha gjort kjapt for å komme godt i gang? Ja, nei, jeg tror på. Dette vet jeg fint litt om, men tungtransporten er jo sånn, man er jo en annen situasjon der enn når det gjelder personbilene. Det er at man har ikke alle disse kjøpsavgiftene, så man kan ikke gi medlemmene til Geir Mo den fordelen at man tar bort noen kjøpsavgifter. Man må gjøre noe annet for å liksom stimulere null- og lavutslippsteknologi der. Og da tror jeg kanskje det at den her ideen om en sånn CO2-fond for næringslivet er en vei å gå, for det vil nok være et sånt gap i kostnadene som kan være betydelig i en del år fremover, selv om jeg vet at det finnes optimister der og løsninger som ser ut til å kunne komme. Da. Men vi venter jo fortsatt på dem. Men vi skal høre mer om tungtransport senere i dag, så hvis du setter deg på første rad, så kan vi jo trekke deg inn hvis det trengs ekspertise fra Transportøkonomisk institutt. Takk skal du ha. Okay. Når man går i gang med endringer, så trenger man jo at noen står der og hjelper til med rådgivning, og også gjerne med støtte. Og Stein Inge Liasjø, du kan komme opp her nå, for du er direktør for strategi og kommunikasjon i Enova, og det er jo dette statsforetaket som da ligger under Olje- og energidepartementet, og som gjennom både økonomiske tilskudd og rådgivning da skal bidra til en omlegging til miljøvennlig energibruk. Og dere overtok jo da dette arbeidet som Transnova hadde gjort før, så dere har også transport nå. Og da skal du egentlig redegjøre for hvilke virkemidler dere har å spille på og tilby når man nå skal over på nullutslipp i transportsektoren. Vær så god. Takk skal du ha, og god morgen. Takk for invitasjonen. Hvis jeg har noen bilder å vise, så... Det som jeg tenkt å begynne med, dere kjenner jo Enova egentlig ganske godt, vil jeg tro. Og så har det jo likevel skjedd noen endringer i Enova som jeg synes det er verdt å nevne. Og det er jo knyttet til resultatet av energimeldingen som regjeringen kom med i fjor, og behandlingen i Stortinget av den, som resultert i en ny avtale for Enova, som ble signert 14. desember, rett før jul. Denne nye avtalen har en betydelig styrket fokus på klima og det å bidra inn mot reduksjon av klimagassutslipp som i forhold til 2030-forpliktelsen våres.
og på teknologiutvikling som er relevant og som skal bringe oss inn i lavutslippssamfunnet. I tillegg til klima og teknologi så er forankringen i energi og forsyningssikkerhet fortsatt sterkt til stede for Enovas rolle og mandater. Så Enova har jo vært i business i 15 år, og for 2 år siden, ganske nøyaktig, så overtok vi jo Transnova og har jobbet med transport i de her 2 årene. Og det er klart det at i denne overgangen til lavutslippssamfunnet så er jo transport helt essensielt. Så jeg tenkte jeg skulle gå gjennom litt av virkemiddelpakken som Enova rår over. Da. Og da tenkte jeg å begynne på hva er det vi tenker sånn strategisk sett, hva er det vi ønsker å oppnå i forhold til transportstrategien. Og det å oppnå markedsendring, det å hjelpe til at markedet kan fungere av seg selv uten statsstøtte på lang sikt. Det er klart at det er viktig for innretningen på Enova og på statsstøtten. Og så er det klart at vi jobber med å være rasjonelle, så å sette innsatsen der effekten er størst er et prinsipp som ligger i bunn. Og så tror vi at det er fronten, det er spydspissene, som er de som flytter markedet. Sånn at det å bygge opp under og støtte fronten i markedet, tror vi er rett i forhold til målsetningen vår. Så det er klart, vi har et ansvar for å støtte opp og sørge for infrastruktur. Om det er hvor ladestasjonene på elbil skal være, eller hydrogeninfrastruktur, eller landstrøm, eller fergekai-lading, så er det noe rundt infrastruktur som vi har en rolle i. Og så er det klart det at i forhold til hva er potensialet også, så er det noe rundt næringen, på skipsfart, som er veldig spennende. Der har vi potensial både til å redusere utslipp og til å bidra til verdiskapning i Norge og bygge på den sterke posisjonen. Hurtigruta er jo et godt eksempel på det. De går jo i gang med 2 ekspedisjonsskip som skal være hybridisert, og de kan gå på batteri. Hele elektrisk batteridrift i opp til 30 minutter på den første. Og så har de ambisjon om å kunne gå lengre på ren batteridrift på den neste, og de som eventuelt kommer etter det. Og det her da er jo en internasjonal næring. De her går i internasjonal farvann, gjerne sårbare strøk. Og bygg på de norske tradisjonene og det skjer betydelig verdiskapning i Norge knyttet til det. Så for å gå litt mer inn i de områdene der vi har tiltak, så kan et eksempel i forhold til energi- og klimatiltak i landtransport og skip, knyttet til energieffektivisering, kan være, dette eksempelet da, er fra Spar Shipping, rederi i Bergen, som med den propellen der, som er av bedre teknologi, ny teknologi kontra konvensjonelle propeller, så sparer de altså 12% drivstoffforbruk. 12% tung olje drivstoffforbruk. Og det er klart det at det å velge litt bedre løsninger, litt bedre teknologi, blir viktig i et effektiviseringsperspektiv og i et klimaperspektiv. Jeg var så vidt inne på infrastruktursiden. Der er det jo sånn at vi har jo hatt 4 utlysningspakker knyttet til de nasjonale transportkorridorene da. På utbygging av hurtiglading.
Siste pakken var da Lofoten og Finnmark. Dessverre var det sånn at vi gjorde det jo som en konkurranseform da, så det var sånn at da er jo statsstøtteregelverket sånn at vi kunne støtte opp til 100% av investeringskostnaden, for så vidt. Men der var det da sånn at ingen av tilbyderne så det kommersielt mulig å bygge ut ladestasjoner i Finnmark. Så der må vi finne en annen løsning for utbygging av infrastrukturen der. Landstrøm har vi hatt to runder i 16, og der kommer vi ut med en ny konkurranse nå i løpet av vinteren da, på videre utbygging av landstrøm på norske kaier. Og så er det jo, ja, begynner jo å se bevegelse da i kommunale transporttjenester, og for så vidt fylkeskommunale transporttjenester med ferge, med elektrifisering av busser, nye ladeløsninger for busser som skal gjøre det mulig å be om lavutslippsløsninger i anbudene. Så har vi et program knyttet til biogass og biodrivstoff. Dette er jo et bilde fra den magiske fabrikken i Vestfold, da, Greve Biogass. Som jo benytter avfallstrømmer til å produsere biogass, som da brukes og selges brukes som gass til transportformål buss i Vestfold. Vi har jo også muligheten til å være med på teknologiutvikling og produksjon av andre generasjons flytende biodrivstoff, så der tror vi jo og håper jo at det kommer til å skje ting fremover for at vi ikke skal være så avhengig av import av biodrivstoff som vi er i dag. Så har vi jo et litt mer sånn bredt teknologiprogram som egentlig dekk alle de områdene jeg har nevnt, så knyttet til energieffektivisering og elektrifisering og innovativ energiforsyning. Innenfor teknologiprogrammene våre så tok vi et bilde av ASKO her da. For ASKO har jo et litt sånn spennende prosjekt på gang oppe i Trondheim, hvor de har 4 hydrogen lastebiler og et produksjonsanlegg på sitt eget lager da. For å teste ut hydrogenbil og hvordan det funker i godstransporten sin. Så det er et spennende prosjekt. Jeg tror erfaringen som kommer derfra og forhåpentligvis da det ekstra trøkket det blir på teknologisiden da, at det er tilbydere som faktisk er ute og ønsker løsningen, det blir spennende å se. Så bare ønske å avslutte, knyttet til litt sånn tall og fakta. Da vi overtok Transnova transportmandatet i 2015, så gjennomførte vi 32 prosjekter og 281 millioner kroner i statsstøtte da. I 15 i fjor, foreløpig tall riktig nok, så har vi trappet opp aktiviteten betydelig. Vi har 129 prosjekter, 843 millioner har vi bidratt med inn i de her prosjektene, og den her utviklingen kommer jo ikke til å bli mindre fremover med det nye mandatet. Så takk for meg. Tusen takk. Skal du ha bare ett spørsmål før du får lov til å sette deg? Og det gjelder rett og slett at i store byer i Norge så bor jo de fleste i borettslag. Og skal man holde seg med bil da, så er det jo påkrevet at man har lademulighet i borettslag. Ja. Hvordan kan dere hjelpe til der? For det kan ofte være en stor investering når man er på en måte et gammelt bygg kanskje, og også når man skal til med en ny bygg. Ja, der har vi jo som en del av avtalen også med Olje- og energidepartementet, et vilkår om rettighetsbasert tilbud da, for offentlig tilgjengelig ladeinfrastruktur.
Så lenge den er offentlig tilgjengelig, så er det noe som er innenfor vår portefølje. Og store mengder må jo til, men nå kan du få applaus. Tusen takk skal du ha. Det var staten, men nå skal vi innom næringslivet, og vi skal ha opp Anita Svanes. Du er da kommunikasjonssjef i Volkswagen Norge, og du skal snakke om hvordan norsk elbilpolitikk ser ut internasjonalt. Og før du begynner, så vil jeg fortelle om en gang for 2 år siden jeg satt og leste Bangkok Post, og der var det en stor artikkel om hvordan man gjør det i Norge når det gjelder å rulle ut elbilpolitikk. Og rulle ut elbilene. Og så tok jeg et Google-søk i samme slengen, og da kom det opp 5 andre internasjonale artikler om at se hva Norge gjør, de får det til, og hvorfor får de det til. Og dette hører jo du mye siden du jobber internasjonalt, og det er det du skal snakke om nå. Du skal forklare hvordan norsk elbilpolitikk rett og slett oppfattes internasjonalt og i bilbransjen, og folk, blant folk du møter på jobben din. Vær så god. Tusen takk for invitasjonen og for å komme hit og snakke litt om hvordan Norge har blitt et læringsmarked for internasjonal bilindustri. Det er jo faktisk det vi har blitt. Norge ligger sånn ca. 10 år foran de andre markedene når det gjelder elbiler og ladbare hybrider. Og derfor har vi jo får vi jo stadig henvendelser fra internasjonale kolleger og fra internasjonale presse og organisasjoner som vil komme til Norge og høre om hvordan har de fått det til. Hvordan har politikerne løst dette med kraftige insentiver? Hvordan opplever kundene det? Hvordan opplever forhandlerne det og de selger denne nye teknologien? Og vi prøver så godt vi kan å bidra til å være en god kunnskaps- eller bringe kunnskap til våre kollegaer internasjonalt. Jeg kommer altså fra Møller-gruppen, som er et familieeid konsern, stiftet i 1936 av Harald og Møller. Vi er blitt et stort konsern med over 4000 medarbeidere i 5 land, Norge, Sverige og de baltiske landene. Og vi har siden 1948 importert Volkswagen til Norge, og har også merkene Audi og Skoda og Volkswagen nyttekjørte i vår portefølje. Og siden starten så har vi importert mer enn 1,3 millioner biler til Norge, så det er et betydelig antall, og vi står årlig for over 25% av det norske salget av nye biler på det norske markedet. Møller-gruppen har hatt i flere år en helt klar ambisjon om å være ledende på ladbare biler, og den ambisjonen vi har nådd. Volkswagen Group er jo vår partner internasjonalt med sine 12 merker. Og det som er spennende også, at rett før jul så lanserte også Volkswagen i tråd med sin ambisjon om å bli verdensledende på elektriske biler, også bli verdensledende på mobilitet eller elektrisk mobilitet. Så nå har det 13. selskapet kommet til. Det heter Moya og er et mobilitetsselskap som vi gleder oss til å se utvikling på videre. Som dere vet så ble Volkswagen, fikk vi veldig mye oppmerksomhet fra høsten 2015 på grunn av denne store dieselsaken. Jeg kan bare si at det har ført til en fundamental endring i både ledelsen til Volkswagen. Det har ført til store strukturelle endringer i selskapet, bytte av toppledelse, endring av fokus, og ikke minst har vi sett nå at den elbilsatsingen som allerede lå i kortene tidligere har blitt mye mer fremskyndet. De har lagt vekk en del rekke andre prosjekter nettopp for å satse for fullt på elektrisk mobilitet. Det er veldig spennende, synes vi. Og i løpet av 2016 så vi også at produksjonstallene for elektriske biler og ladbare hybrider for gruppen begynte å vokse i antall, som kom opp i 100 000 mot slutten av 2016. Så det er et spennende signal at en bilprodusent nå sier at de skal bli verdensledende på elektrisk mobilitet. Det er også spennende å se at så mange av de andre store bilprodusentene også uttaler så tydelig at elektrisk mobilitet er veien å gå. Det gir håp om å få på plass raskt en stor mengde både personbiler, ren elektriske og også lette nyttekjøretøy. Folk som gruppen ser for seg det også har kommet opp med 2-3 millioner elbiler årlig innen 2025. Og hvordan skal de nå denne takten, i form av å snakke om 100 000 biler i 2016 opp da til over 1 million? Jo, det er nettopp fordi man satser på en ny fullelektrisk plattform som kalles MEB, modulerbar elektrisk plattform. Og via den plattformen så skal man kunne rulle ut biler som for det første fjerner et viktig par meter som er rekkevidde, som skal begynne å komme med rekkevidde opp mot 600 km rekkevidde. I tillegg
så da fjerner vi en rekkeviddedansen. Og i tillegg så skal bilprisene være konkurransedyktige som for en Golf diesel. Som vi viste på bilutstillingen i Paris i høst, et helt nytt konsept som heter ID, som vil være den første modellen som kommer ut fra den nye elektriske plattformen i 2020. Og der har man nådd, der når man nådd disse viktige parametrene, fjern rekkeviddeangst, rekkevidd over 600, eller opp mot 600 kilometer, og en pris tilsvarende en Golf diesel. På en bil da, som har en størrelse som en Golf innvendig, og med plass, nei, Golf utvendig, og plass innvendig som en Passat. Så begynner man å få til veldig mye spennende. Norge, som jeg sa, er et veldig viktig læringsmarked, ikke bare for Volkswagen, men også for de andre bilprodusentene. Det vet jeg både fra Nissan og fra BMW og Opel og flere av de andre kollegaene våre. Og som dere ser, så er Norge faktisk et av de fire viktigste markedene i verden når det gjelder elbiler og ladbare hybrider. Norge er jo vanligvis et miniputtland i produksjon sammenlignet med andre markeder, men her har vi altså bidratt. Og jeg vet at da vi lanserte e-golf, så sto Norge for over 80% av volumet som ble produsert som kom til Norge. Volkswagen åpner snart nå i mars en helt ny fabrikk for elektriske biler i Tyskland. Så fra mars så vil all produksjon til Norge gå fra den fabrikken. Så snakket jeg nylig med en ny fabrikksjefen som sa at det er jeg som skal lede den norske bilfabrikken, som han kalte det. Men vi håper jo etter hvert at de andre markedene også vil komme etter. Så hva er det da som, hva er det de vil lære? Hvordan vil de se på hva Norge har fått til? Selvfølgelig har Norge en helt spesiell situasjon, fordi vi har bilavgifter som gjør det mulig å spille og differensiere mellom elbiler og ladbare hybrider mot fossile biler. Så ikke alle markeder selvfølgelig som kan gjøre det, men likevel så ser de på hva vi har fått til. Og denne kurven her, som da viser, hvis dere ser den blå kurven, som er dieselkurven, så ser vi at den har, den burde bekymre alle som selger dieselbiler i hvert fall. Den har gått kraftig ned. Den røde kurven for bensinbiler flatter litt ut, og så har vi hatt en fin vekst for både hybrid, ladbar hybrider og elbiler de siste årene. Så hvis vi ser isolert på markedet for elbiler og ladbar hybrider, så begynner det å bli et fint antall på norske veier. Og 2016 var jo virkelig gjennombruddsåret for ladbar hybrider i Norge. Det tror vi skyldes mest at det kom så mange attraktive alternativ på det norske markedet, også med firehjulstrekk som er populært for norske bileiere. Og så ser vi da markedet for fossile biler som går ned. Hvis man ser tilbake til 2011, så var jo tallet oppe i over 136 000 biler, og fjoråret ned på 109 000. Så noe skjer. Og totalt også så ser vi at den blå kurven er jo for fossile biler, den grønne elbilene, og så har man da fått denne toppen med ladbare hybrider. Så bilparken ser ganske annerledes ut, og det er ingen andre markeder som kan måle seg med å ha fått en sånn utvikling for ladbare biler som Norge. Og det er jo selvfølgelig insentivene som har drevet det. Volkswagen er Norges største, eller mest solgte bilmerke, og jeg tenkte bare ta med og vise litt for hva som faktisk skjer. Vi har fått til at halvparten av salget vårt nå er ladbare biler. For minste modell rekker opp, så er 70% av salget nå elektriske biler. For Golf så er andelen ladbare biler oppe på 70%. Ser vi isolert, har vi da bort de typiske norske folkebilene da med 4-4 og dieselstasjonsvagn, og bare se utelukkende på femdørsvariantene, så er andel 90% av Golf-familien som er Norges mest solgte bil. Så her ser man virkelig det skjer endringer, og det er insentivpakken som driver det. Vi ser også på et segment som Passat, som er drevet av mye stasjonsvagn, at her har ladbare hybridene tatt over en stor andel, 55% andel nå på Passat. Og vi ba opplysningsråd for veitrafikken noen forrige uke om vi kunne få gjennomsnittlig CO2 for Volkswagen som personbilmerke for 2016. Og de sa at gjennomsnittet var på 76 gram CO2 gjennomsnittlig for 2016. Så jeg må bare si at det virker. Altså, man ser at det faktisk har betydning over sikt, på sikt å få så mange nye biler ladbare på veiene. Så hvordan ser våre prognoser ut videre? Jeg kan bare si at vi har til og med justert våre prognoser fra høsten i fjor. Da snakker vi om 50% ladbare biler mot 2020. Nå tror vi at det vil gå mye raskere. Vi tror på 60% ladbare biler i 2020.
Så det, vi er optimistiske. Vi vet at bare for vårt konsern så vil det bli vist 2-3 nye elbilkonsept hvert år. Vi vet at konkurrentene vil komme med det samme, så vi er positive til det. Og de fleste er jo enige om at vi ser både det er fire store retninger som kommer, både elektriske biler med autonome kjøretøy, at bilene er fylt opp connectivity, altså du knytter de opp mot alt du har av mobiltelefoni og smarte devices hjemme, og bilen blir sikre enn noen gang før. Så vi ser positivt på fremtiden, ja. Og også at det skjer veldig mye spennende på lading. Og jeg vil bare avslutte med å si at internasjonalt så tror jeg at det at store bilprodusenter går sammen og sikrer et felles nett av hurtiglade infrastruktur er et utrolig viktig signal, og noe de har lært av elbilmarkedet i Norge. Så berømmer norske politikere for det de har gjort for elbilene og laberhybrider, og ber de ha is i magen til å holde dette til markedet er fullt ut konkurransedyktig. Tusen takk for meg. Forutsigbarhet. Forutsigbarhet og stabilitet. Takk skal du ha. Mye har skjedd på 5 år, veldig, veldig mye. Da skal vi over til politikken. Og det som er viktig når man har så store ting og oppgaver foran seg som man har når man skal over til et lavutslippssamfunn, det er at noen av og til lanserer noe nytt, altså noen nye ideer, og at man ser seg rundt i verden for å se om noen har gjort noe smart som ikke er gjort her. Rasmus Hansson, du skal komme opp hit nå og stille deg der foran mikrofonen. Du er jo stortingsrepresentant for Miljøpartiet De Grønne. Og du har levert inn det som på stortingsspråk vel kalles et privat lovforslag, et dokument 8-forslag, om å utrede muligheten for å innføre med en form for klimabelønning, eller karbonavgift til fordeling, som dere kaller det, etter modell fra British Columbia. Og du skal nå redegjøre for hvorfor du mener at det er en god idé å gjøre også i Norge. Og du har en foil. Den kommer hvert sekund. Vær så god. Her er den foilen. Tusen takk, og takk til dere som arrangerer dette viktige og morsomme møtet om en jobb som vi er sammen om, og er nødt til å få til sammen, og som er akkurat så vanskelig, fordi vi har nå i Norge sluttet oss til et regime som altså statsministeren på NHO-konferansen forleden dag karakteriserer som så drakonisk i form av krav, oppfølging, rapportering og straff hvis vi ikke leverer på vår forpliktelse som blir i størrelsesorden 40% kutt innen ikke-kvotepliktig sektor, at jeg vil framstå som en fleksibel herremann sammenlignet med EU. Og det er oppsiktsvekkende i et land som hittil har gjort det motsatte. For det er jo sånn at selv om det skjer veldig mange gode ting på teknologi og klima og tiltaks- og politikkfronten i Norge, så har altså i løpet av hele den perioden hvor vi har snakket mye klimapolitikk i Norge, norske utslipp ikke gått ned. Og innenfor transportsektoren så har de jo økt ganske dramatisk i løpet av de siste 30 årene, og også kraftig i løpet av de siste 16 årene. Så det er vel det greieste dokumentasjonen på at norsk klimapolitikk er sterkt preget av en aversjon mot forpliktende regimer og en veldig sterk vilje til å bare levere på løfter hvis det er politisk tilstrekkelig behagelig. Men nå er vi altså i en ny situasjon. Nå må vi levere som nasjon, og da er spørsmålet: hvordan gjør vi det? Greier vi å gjøre det ved hjelp av den samme typen politikk, det samme nivået av forpliktelser, det samme nivået av innsats som har vært ført til nå, og som altså ikke har kuttet norske klimagassutslipp, hverken i transportsektoren eller generelt, eller må vi gjøre noe helt nytt? Og som innlederen pekte på her, det Miljøpartiet De Grønne har gjort er i all enkelhet å foreslå at vi ser litt på andre typer virkemidler. Og hva er det vi skal få til? Jo, vi skal ifølge de tallene vi har å rytte med, kutte anslagsvis 800 000 tonn utslipp i ikke-kvotepliktig sektor hvert år fra og med år til og med 2030 for å nå disse målene. 800 000 tonn hvert år i ikke-kvotepliktig sektor i et land som aldri har kuttet et gram. Det er en spennende oppgave. Og det er også politisk spennende. Jeg skal ikke være så veldig politisk polemisk her, men det er jo interessant at Miljøpartiet De Grønne er det eneste partiet som har lagt frem et
alternativt statsbudsjett som gjør det. Og for det får vi jo dugelig med kjeft av de andre partiene som sier at dette er noe tull. Men det vi prøver å gjøre er altså å foreslå hvordan man leverer på andre partiers løfter, og det fører til en interessant politisk debatt. Så er det veldig mange virkemidler som mange har påpekt, og som vi ikke behøver å på en måte, ha noen diskusjoner med her i det hele tatt, som må til for å gjøre den jobben. Det er ikke noe silver bullet, ikke en løsning, og det vi foreslår på dette punktet er selvfølgelig bare ett av veldig mange tiltak som må til. Men avgifter er jo et virkemiddel som vi kjenner veldig godt til i Norge, og miljøavgifter er et virkemiddel som vi kjenner veldig godt til i Norge. Men da er det viktig å ta en liten stopp og si, hva er vitsen med en miljøavgift? Jo, vitsen med en miljøavgift er jo å endre atferd. Vitsen med miljøavgift er å avgiftsbelegge et eller annet som vi ikke vil ha, sånn at det går bort. Men hvordan er det vi har brukt miljøavgifter i Norge fram til nå? Jo, vi har brukt dem til å avgiftsbelegge virkende aktivitet, akkurat så mye at aktiviteten fortsetter. Men ikke så mye at aktiviteten blir så kontroversiell at den slutter. Og det betyr at vi har kommet til en situasjon hvor vi, for å karikere det litt, finansierer skoler og barnehager og sykehus ved hjelp av at noen forurenser akkurat passelig mye til at vi får inn like mye penger på neste års statsbudsjett. Det man bør bruke miljøavgifter til, det er å si vi skal løse et problem i løpet av et tidsrom, og så skal vi pålegge en avgift som fjerner det problemet, og når det problemet er borte, så er også avgiftsinntekten til staten borte. Vi skal ikke gjøre staten avhengig av at noen forurenser. Det forslaget vi har plukket opp, som opprinnelig kommer fra gamle klimaguruen James Hansen, som kalles fee and dividend, som er en veldig sånn amerikansk tankemåte om at staten tar inn noen penger, de driver med noe lignende i Alaska, og så deler ut penger for oljeinntekten igjen til folk. Den er blitt anvendt i en litt mer moderert versjon i Kanada, og det vi har foreslått, det er å utrede en ordning der vi legger en kraftig avgiftsøkning på bensin og diesel i persontransportsektoren, fordi vi alle vet at de avgiftsøkningene som vi har sett hittil, de fører til mye hyl og skrik, men det fører ikke til at folk kjører mindre bil og bruker mindre drivstoff. De fører til akkurat passe mye politisk bråk, men ikke et miljøresultat. Og da er regnestykket forholdsvis enkelt. Hvis man faktisk vil ha et miljøresultat ved hjelp av å påvirke det som er selve kjerneproblemet, nemlig drivstoffbruken, så må man se på muligheten for å øke, eller for å øke avgiftene der, sånn at man får redusert drivstoffbruken. Og den modellen vi har sett på går ut på en avgiftsøkning på drivstoff på 5 kroner på diesel og bensin til personbilmarkedet. 1,5 kroner i knyttet opp mot et CO2-fond i transportmarkedet. 5 kroner er så mye at de fleste i det politiske miljøet sier at det er helt forferdelig. Vel, hvor forferdelig er det? Det ene er at det faktisk kan risikere at det virker i et miljøperspektiv. Det andre er at vi i dagens marked har bensin- og dieselpriser som varierer med et par tre kroner i løpet av en uke, og som har vært kanskje i hvert fall en krone høyere relativt sett, bare for noen få år siden i Norge. Så forferdelig er det ikke, selv om tallet isolert sett er høyt. Den avgiften kan man ta inn og sette i et fond som vil gi en pott på nærmere 8 milliarder kroner, gitt dagens forbruk, som man deler ut igjen i like deler til alle borgere, anslagsvis 1500 kroner per person. Det vil si at en familie på 4 vil få 6000 kroner per år tilbakebetalt i klimabelønning. Hva er det vi gjør da? Og da tar vi penger fra de som bruker mye drivstoff og forurenser mye, og så flytter vi de pengene som en premiering til de som til alle. Men det vil si at de som premieres mest er de som betaler minst avgift og får mest netto i lomma av dette her. Staten tar altså ikke den inntekten, men effekten, hvis det funker, vil være at folk får et veldig mye sterkere insentiv til å flytte seg ut av fossilmarkedet og over i nullutslippsmarkedet.
Og hvorfor er det lurt? Jo, det er lurt fordi Stortinget rett før sommeren vedtok at i 2025 så er målet at det ikke skal selges fossilbiler på det norske markedet i det hele tatt. Og det er fryktelig ambisiøst, og vi har ikke de virkemidlene på plass som vil garantere at det skjer. Og i 2030 skal vi altså ikke ha noen sånne biler i det hele tatt på det norske markedet. Så forslaget er altså et spørsmål om å tenke annerledes enn det vi pleier å tenke i norsk avgiftspolitikk. Bruke miljøavgifter til det som de faktisk er ment å gjøre, nemlig å endre adferd. Passe på at miljøavgiftene bare blir brukt i en avgrenset tidsperiode, slik at staten ikke gjør seg avhengig av at folk forurenser med bilene sine. Og premiere på den måten som er essensen i forurenser betaler-prinsippet. De som forurenser lite mot de som forurenser mye. Og når det da gjelder CO2-fondet for transportnæringen, så er det noe som vi synes er en god idé, og synes det hele tiden. Det er forskjellige måter å håndtere inntektene på, sånn, men det overordnede bildet, nemlig et fond som avgiftsinntekter går til, som forplikter seg til, og det er veldig viktig, dette fondet må være knyttet til forpliktelser om utslippskutt innen sektoren. Det har vi sett at kan fungere på NOx-fond-siden for skipsfarten. Spørsmålet er, hvordan kan man håndtere avgiften? Hvordan kan man håndtere konkurransen fra biler som kommer inn med drivstoff fra utlandet? Det er det vi ønsker utrettet. Vi i Miljøpartiet De Grønne har ikke giftet oss med en sånn ordning som dette her, og det er overhovedet ikke det eneste vi foreslår. Men poenget er altså, vi er i en situasjon vi aldri har vært i nærheten av å være før, som en nasjon som skal kutte utslipp. Da er tiden inne til å se på om vi skal gjøre ting litt annerledes enn vi har gjort det før. Takk skal du ha, Rasmus Hansson. Dette skal vi...
egen organisasjon som viser hvilke av våre medlemsbedrifter som har mer enn 15% av omsetningen sin knyttet til disse transportformene her. Og da ser dere at det største her er bygg og anlegg, og det er veldig mye vei og så videre. Og det er ikke så lett å erstatte med noen andre transportformer, eller sjø eller bane. Det må være der, fordi det er der det arbeidet skal utføres. Og det er en veldig viktig ting å ha med seg i diskusjonen. Så er det også sånn at man snakker om at utslipp fra veitransporten i Norge er så forferdelig stort. Og man sier at flere partier har benyttet seg av tall fra Miljødirektoratet som sier at næringstransport slipper dobbelt så mye som privatbilismen. Det stemmer, men kun når privatbilismen blir stilt opp mot samtlige andre transportformer, fly, tog, buss og båt og lastebiler og så videre. Og det er neppe mange som mener at det er en rimelig måte å sammenligne utslipp på. Problemet er da at partiene kommuniserer dette så tydelig at de ikke har oppfattet det selv engang. Da Marit Arnstad sa på Politisk kvarter den 25. november at tungtransporten slipper ut dobbelt så mye som privatbilismen, så er nok ikke det nødvendigvis et forsøk på å villede, men et uttrykk for dårlig kommunikasjonsarbeid. Vår utfordring er at denne påstanden er ferdig med å bli gjentatt så mange ganger at den blir oppfattet som en sannhet. Vår næring er både klar og villig til å ta ansvar for klima og kutt i våre utslipp, men når man vet at næringstransport på vei står for kun 4% av landets samlede utslipp, så er det viktig å holde tunga rett i munnen. 4% av landets samlede utslipp, og så kan vi gjendra det videre globalt og se hvor mye den norske andelen av det globale utslippet er. Så her er det også viktige fakta å ha med seg. Så hører vi ofte også snakke om at ja, vi må få dette vekk fra rushtrafikken. Det er kjempeviktig, da får vi ned utslippet. Ja vel, hvis vi ser på en analyse for inn- og utkjøring til Oslo, så ser vi altså at hele 15% av døgntrafikken med personbil blir foretatt i rushtida inn mot byen mellom 6 og 9 på morgenen og ut av byen mellom 3 og 5 på ettermiddagen. Samtidig så blir bare 9,6% av døgntrafikken med lastebil foretatt i samme tidspunkt. Og det viser det som jeg startet med å si, vi er ikke på vegen for moros skyld. De som kan flytte transporttidene sine vekk fra rushtida, de gjør det. For det å stå i kø er knalldyrt for transporten. Samtidig så er det sånn at de som hevder at ja, vi kan begynne å kjøre dette på natta, eller på andre tider, de tenker ikke over at det å flytte transporten fra dag til natt, det har visse andre implikasjoner, med arbeidsfolk som skal jobbe andre steder, med nattarbeid og arbeidsmiljøbestemmelser, og så videre, og så videre. Og så er det også sånn at man sier at ja, vel, vi må få vekk de tunge kjøretøyene fra byene våre. Ja, vel, tenk deg da, hvis dere skal erstatte 1485 lastebiler inn og ut av Oslo i rushtiden med små elektriske varebiler. Hvor mange små elektriske varebiler må man ha for å transportere det godset som fraktes på disse 1485 lastebilene? Dere kan regne selv, en standard lastebil er 21 pallplasser, og så kan dere regne hvor mye dere får plass til en liten elektrisk varebil. Det er ikke realistisk, dessverre. Så er det sånn at tungtransporten har vist evne til å kutte raskt i egne utslipp. Det er et pluss. Det er et stort pluss. Hvis det er ny teknologi, hvis det kommer ny teknologi, så kommer våre medlemmer til å ta den i bruk. All erfaring viser det. Og lastebilene som i dag er på vegen, de kommer til å være byttet ut et par ganger innen vi kommer til 2030. Sånn er utskiftningstaksten. Det har vi vist gjennom overgangen fra de ulike euroklassene. Det dere ser her, de grønne søylene dere ser her, det er euro 5 og euro 6. Og dere ser at det nå snart er bare euro 5 og euro 6. I 2020 vil altså 8 av 10 biler være euro 6, og 9 av 10 kjørte kilometer være euro 6. Det har eliminert de lokale utslippene, så godt som eliminert det borte. Det er ikke noe problem. Vi bidrar til å rense lufta i Oslo, ikke å forurense den mer. Det kan TØI bekrefte som sitter her. Fra dagen med høy luftforurensning kan dere ringe oss, skal vi sende noen euro 6 lastebiler til å bidra til å rense lufta i Oslo. Og det er sant. I den samme perioden så har også forbruket blitt redusert med nesten 40% i den samme perioden som denne plansjen viser. Det er ganske kraftig. Og vi kan redusere det ytterligere dersom vi tar i bruk enda mer flåtestyringssystemer og så videre. Men det er fordi vi da kjører smartere, ikke fordi vi kjører mindre. Så har vi altså men vi ser litt på hva som er mulig med dagens teknologi. På kort sikt så er det altså fossil diesel eller annen tregenerasjons biodiesel som er det eneste realistiske alternativet. Det er et faktum, det er et fakta. Det er ingen andre alternativer i dag.
selv om vi var på god vei med HVO100, som er et godt alternativ, men det forsvant. HVO100 har noen fantastiske egenskaper. Det gjorde at vi reduserte, som dere ser på plansjen her, fra 16 og ned til 2 utslipp når vi sammenligner på CO2-en. En fantastisk utvikling ved å ta i bruk HVO100, som er et biodieselalternativ, eller generasjon 2. Det forsvant fra markedet 1. januar i år, mer eller mindre, på grunn av vedtak i Stortinget før jul i forhold til omsetningspåbud, etc. Omsetningspåbudet som Stortinget vedtok har gjort at HVO100 ikke lenger er et alternativ, for det er for dyrt. Og det er et paradoks. Så har vi sagt at vi har vært positive til et CO2-fond, men det betinger jo litt innretningen på det. Et CO2-fond som gjør at de mindre bedriftene rundt omkring i Norge får dyrere drivstoff, for at de store skal kunne ta i bruk tiltak fra fondet, det har vi begrenset tro på. Jeg har et par-tre foiler igjen, og jeg har igjen 20 sekunder, ser jeg på klokka mi her. En annen ting jeg har lyst til å peke på, det er større og tyngre kjøretøyer. Hvis man kan ta i bruk modulvogntog, eller enda større og enda tyngre kjøretøy som vi ser i våre naboland, så reduserer det utslippene kraftig. Modulvogntog betyr at 3 vogntog blir til 2. Det er verdt å ta med seg. Og så den siste foilen, på kort sikt, utslipp kan kuttes ved hjelp av moderne flåtestyring, økt bruk av modulvogntog og Euro 6-teknologi kombinert med HVO100, og så skjer det en fantastisk teknologiutvikling. Men vi er dessverre ikke der i dag at den er tilgjengelig for vår næring. Men den kommer, og vi håper den kommer fort, og når den kommer, så er vi klar til å ta den i bruk. Takk skal du ha. Takk skal du ha, Geir Mo. Her gjenstår det stort arbeid. Det er straks politisk debatt her. Før det så skal Christina Bu, som er generalsekretær i Norsk Elbilforening, kort innlede om hvordan man skal få, hold dere fast, 400 000 elbiler innen 2020. I 2011 så jobbet jeg i Zero, Miljøstiftelsen Zero, og da gjorde vi et lite regnestykke, da var det 4 000 elbiler i Norge, og da gjorde vi et regnestykke der vi baserte oss på hvor stor økningen hadde vært de siste årene når det gjaldt elbilflåten, og fant ut at i 2019 da ville man ha 100 000 elbiler i Norge. Men det kom altså 3 år før, og det er jo veldig løfterikt. Så da skal du fortelle meg, Christina Bu, hvordan man skal få 400 000 elbiler i løpet av 3 år. Takk, Anne. Jeg går rett på. Norske politikere har et mål om at det ikke skal selges noe annet enn nullutslippsbiler når det gjelder nye biler etter 2025. Det er 9 år fra nå. Det er ambisiøst, og det er krevende, men det er mulig. Men jeg tror at skal vi nå et sånt mål, så er det viktig også å ha delmål. Delmål er veldig viktig i klimapolitikken. Og Elbilforeningen mener at det delmålet bør være 400 000 elbiler i 2020. Skal man ha tydelig mål, så må man også ha en plan for å nå de målene. Og derfor tenkte vi at vi skulle legge frem en plan for dere. Forslag til topp 10 tiltak for at vi skal nå disse målene. Punkt 1. Øk forskjellene mellom utslipp og nullutslipp ved kjøp. Videreføre nullmoms og fritak for engangsavgift. Ved kjøp og leasing, ikke glem leasing, vri mot høyere CO2-avgift i engangsavgiften, altså fjern heller på vekt og effekt, og mer på CO2, og innfør avgift fra første gram. Videre, trapp ned på vektfradraget for ladbare hybrider, og det må komme allerede i revidert. Det er svært viktig. I budsjettet så står det så fort som mulig og helst i revidert. Det må komme i revidert. Punkt 2. Behold fordelene ved å bruke og eie elbil. Prinsippet om at forurenser betaler er viktig. Så det å øke differensiering mellom fossilbiler og elbiler ved bompasseringer, parkering og ferje er viktig. Vi vet at bom som en fordel er den fordelen som er aller viktigst av disse bruksfordelene når folk vurderer om de skal kjøpe elbil. Så den bør det være fritak for, i hvert fall frem til 2020, og så kan man begynne nedtrapping, men da bør også differensieringen øke. Fortsatt kollektiv tilgang og fritak for årsavgift. Punkt 3. Lag en plan
for et storskala ladenettverk. Elbiler duger ikke uten strøm. Vi må sko oss for en kraftig opptrapping av salg av elbiler. Det er det vi ønsker. Da må vi også forberede for det. I dag har Enova tatt ansvar for hovedveinettet, men det er også mye vi må gjøre når det gjelder lading på de andre veiene. Vi må ha en klar strategi og ansvarsfordeling, både nasjonalt og lokalt. Både når det gjelder normallading, eller hva skal vi kalle det, saktere lading, og hurtiglading. Og offentlig finansiering er nødvendig når det er geografisk ikke et marked for å sette det opp. Og også når det skal være i forkant. Heldigvis så ser vi nå i Norge at det begynner å skje noe kommersielt på det å installere hurtigladestasjoner. Det er noe vi får mest oppmerksomhet fra utlandet på. Fordi at det diskuteres veldig mye utenfor Norges grenser fortsatt. Er det noe business case i å sette opp hurtigladestasjoner? I Norge har vi nå rundet 100 000 elbiler, og nå begynner vi å se at det foregår. Så det er et lyspunkt. Punkt 4. Bygg lynladestasjoner og tenk stort. Spesielt på de hovedveistrekningene og de viktigste områdene, så må man planlegge for store ladestasjoner. Det betyr mange ladestasjoner, sånn at vi slipper køproblematikk og mye hurtigere hurtiglading. Anita nevnte at mange av bilprodusentene nå har gått sammen om å planlegge for 350 kW hurtigladere. Det som er normalen i dag er 50. Så vi snakker en kraftig opptrapping av hastighet. Og så må man da utrede eventuelle utfordringer ved et sånt storskala ladenettverk. Effekttariffen bør tilpasses hurtiglading. Punkt 5. Tilrettelegg for lading i parkeringsanlegg. Få på plass krav til lading i alle nybygg. Ikke vent, det må bare på plass. Det betyr ikke at det skal henge ladebokser overalt, men det bør være tilrettelagt sånn at det lett kan settes opp. Lovfest rett til lading i borettslag og sameier. Det finnes for eksempel i California. Der er det sånn at hvis ikke det er en saklig grunn for det, så kan man ikke nekte en beboer å på en måte sette opp ladestasjon. Og innfør en rådgivningstjeneste og en støtteordning. Det er disse spørsmålene vi får en hev daglig. For det første vet ikke folk hvordan de skal gjøre dette. Og mange får også beskjed at de ikke får lov. Så det er et utrolig behov for. I Oslo så er 70% av boligene våre leilighetsbygg. Vi klarer ikke å få alle bilene over på strøm hvis ikke vi løser den utfordringen her. Punkt 6. Prioriter nullutslipp i byene. Innfør nullutslippssoner snarest. Øk antall kommunale parkeringsplasser reservert for nullutslippsbiler fortløpende. Det betyr ikke at du skal øke antall parkeringsplasser, men at man tar gradvis litt flere og flere som er reservert for nullutslippsbilene. Og blir det fullt i kollektivfeltet? Ja, da kan man innføre en samkjøringsregel. Det gjør også at transporten totalt sett går ned. Still krav til taxi og varebil. Øk CO2-komponenten i engangsavgiften. Vi betaler i dag en forholdsvis liten prosent av det personbiler gjør. Øk den. Still krav til nullutslipp i offentlige innkjøp og løyver. Sett opp dedikert ladeinfrastruktur. Dette her snakker vi næringslivet. De har ikke tid til å vente i kø. De har egentlig som regel ikke forbrukeren heller, men de er litt mer tilbøyelige til å kunne gjøre det. Og krev nullutslipp når det gjelder taxi og varebil i byene. Punkt 8. Sats på næringsutvikling og økt kompetanse. Befolkningen er konservative når de velger bil, og det er et stort informasjonsbehov, og det øker. For at nå har vi overvist de som var de letteste å overvise, de 100 000 første. Det blir mer krevende nå fremover. Her gjør vi i Elbilforeningen en veldig god jobb. Vi gjør så godt vi kan med å spre informasjon. Men det er foreløpig ingen fra offentlig side i Norge som er på ballen når det gjelder informasjon. Vi ser at i andre land, i England for eksempel, og andre land, så prioriterer de det sterkt. Mer forskning, det er viktig. Og det ligger store muligheter også for å skape arbeidsplasser innen elektrisk mobilitet i Norge. Punkt 9. Vis at Norge mener alvor. Jeg vil bare også
si litt om at det er utfordrende det vi skal få til. Dette er bilmarkedet i Norge i 2016. 50% av bilene vi kjøper er mellomstore og store biler. Per i dag så tilbys det kun Tesla i de markedene. Så nordmenn kjøper store biler. Og derfor må vi få bilprodusentene til også å produsere type Passat og disse bilene her, hvor du kan ha bikkjeburet baki og tre barn og alt det der. Ellers så er det svært krevende å nå de målsettingene vi har. Så verden ser mot oss. De gjør det, og verden og bilprodusentene ser mot oss. Vårt marked bidrar til å overbevise bilprodusentene til å satse, og også da produsere elbiler i flere klasser. Og her skal vi i Elbilforeningen også fortsette å gjøre så godt vi kan. Vi møtte mer enn 10 bilprodusenter internasjonalt i fjor, og dette er noe av det vi tar opp med dem. Markedet vårt ønsker disse bilene. Til slutt, punkt 10. Styrk vårt internasjonale arbeid. I Elbilforeningen mottar vi 2-3 internasjonale besøk i uka. Norge har et ansvar for å dele vår erfaring og vår kunnskap med verden. Og det er et skrikende behov og en voldsom interesse for dette her. I februar arrangerer vi Nordic EV Summit. Kjempespennende konferanse med mange internasjonale foredragsholdere. Og det er kjempepågang fra utlandske, fra andre land som nå melder seg på. Så det var oppsummert. Da sender vi den ut til folk, for det tror jeg du er mer enn villig til. Takk skal du ha. Du kan egentlig bare bli stående, for vi skal i gang med politisk debatt. Men noen skal rigge litt her, så applaus til deg først. Vidar Helgesen, kan du komme opp litt? Vidar Helgesen, mens de rigger med de bordene, så kunne jeg bare tenke meg å spørre deg. Nå har det blitt lansert en 10-punktsliste her over gode... Og mange forskjellige virkemidler for å komme seg ned opp i 400 000 elbiler på 3 år. Kunne du bruke noe av dette her? Hva tenker du om de ideene Elbilforeningen lanserte nå? Jo, jeg synes det er mye, mye bra forslag her, og mye interessante forslag. Noe av det er jo i tråd med ting som er på gang. Jeg satt og savnet litt det som kom mot slutten, nemlig at det som nok har aller størst betydning for at vi skal nå målet i 2025 om at folk bare skal kjøpe... nullutslippsbiler, det er tilbudet. Og vi vet jo at det kommer. Daimler har annonsert at de skal ha innen 2025 10 elbilmodeller i porteføljen. Volkswagen 30 nye modeller. Ford har investert, eller varslet at de skal investere 37 milliarder kroner til utvikling av elbiler. Og før jul kom en veldig interessant opplysning, nemlig at Toyota skal satse på elbiler. Japanerne har jo vært veldig på hydrogensporet, men kjører nå over på el også. Og jeg tror at det, kombinert med virkemidler vi har, og virkemidler som kommer til å utvikle seg, kommer til å gjøre det sannsynlig at vi når det målet i 2025. Da vi satte det målet, så var det en slags politisk ambisjon som ble et mål. Senere har Miljødirektoratet sagt at med en videreføring av politikken vi har, kombinert med noen andre virkemidler, så er det realistisk å nå det. Ja, da følger vi med. Nå, du kan bli stående der, for du skal gå litt før de andre og snike deg ut her sånn rundt kvart på, og vi andre holder på til sånn 5-10 på. Men Marianne Martinsen, du sitter i Finanskomiteen på Stortinget for Arbeiderpartiet. Du hørte innlegget til Vidar Helgesen, og hva tenker du om det han mener er virkemidlene som skal få oss langt ned på utslippet på transportsektoren? Er det nok? Nei, det er ikke nok. Og det har jo... hele den politiske debatten vi har hatt gående gjennom høsten og nå ut på vinteren illustrert. Den bilpakka som ble lagt fram har jo en tvilsom klimaeffekt sånn samlet sett. Vi vet ikke helt om den faktisk kommer til å bidra til utslippsreduksjoner. Har vi flaks, bidrar den til litt. Men når vi har gått inn i tallmaterialet og sett på hvor de virkelig store utslippskuttene må komme hvis vi skal ha sjans til å nå den forpliktelsen vi har tatt på oss fram mot 2030, så er det i all hovedsak i transportsektoren det må skje. Og når vi har lagt frem alternativt budsjett nå, så har vi snudd litt på den tankegangen som er preget av samtlige politiske partier, vil jeg si, inkludert mitt eget parti, hvis jeg skal ta litt sånn historisk selvkritikk, hvor vi har gått på målsettinger, ofte ganske ambisiøse målsettinger, og så har vi lagt frem budsjetter, enten vi har sittet i posisjon eller i opposisjon, hvor vi har lansert en del tiltak,
Og så har vi håpet at de tiltakene skal ta sånn noenlunde på veien mot de målene. Det har ikke vært nok. Men Martinsen, hva ville dere ha gjort i tillegg til det regjeringen da, og det stortingsflertallet har kommet frem til? Altså, vi har lagt frem et budsjett hvor vi har tallfestet hvor vi mener at utslippskuttene frem mot 2040 faktisk skal komme, nei, 2030. Og hvilke virkemidler trengs? På transportsektoren så er det i all hovedsak langs tre spor vi tenker. Det ene er å redusere transportbehovet i storbyene. Flytte mer over på kollektiv, flytte mer over på jernbane. Dette handler i all hovedsak om persontransporten. Og nå nikker jeg sånn litt til lastebilfolket her. Der har Stortinget en målsetting, men vi er ikke offensive nok i å følge opp på midler til jernbane, følge opp på midler til storbyavtaler, sørge for at det er penger til T-banetunnel gjennom Oslo, sørge for at vi får nok framgang i Intercity. Så der er det rett og slett mer penger, en ganske enkel løsning, men det er mer penger i vårt budsjett. Så er det raskere skift av teknologi. Det kommer jo ikke av seg selv. Nei, det gjør ikke det. Og der er det avgiftene som har vært det viktigste på personbilmarkedet. Og der vil vi fortsette å stramme til. Vi går høyere på CO2-komponenten, sørger for at vi har en større avgiftsdifferanse mellom nullutslippsbilene og de bilene som slipper ut mye. Hvis vi skal ha sjans til å nå målet vårt om kun nullutslippbiler i salg i Norge fra 2025, veldig ambisiøst, så kommer vi til å se avgiftsnivåer på fossilbilene etter hvert, som vi skrider frem mot 2025, som ikke er veldig hyggelige, men tilsvarende hyggelige på den utslippsfrie siden. Men det må nesten Helgesen få svare på. Bør man ikke øke CO2-komponenten, som Martinsen sier nå? Kan man ikke gjøre det fort? Når vi ser på debatten i fjor høst, så var det jo ingen partier som bortsett fra, eller ingen andre partier var i nærheten av det Rasmus Hansson snakket om i sted på avgiftsøkning. Og jeg tror at skal du få raske effekter bare på bakgrunn av avgiften, så må du i hvert fall opp på det nivået, det er vel det forskerne sier. Men at avgifter har betydning over tid, ingen tvil om. Men insentivene for elektrifisering i norsk personbiltransport er så sterke, og markedsutviklingen er så sterk at jeg sier at 2025-målet er krevende, men jeg tror vi kommer til å nå det. Og er det noe vi vet fra introduksjon av nye teknologier de siste 10 årene, så er det at det går mye raskere enn selv de mest offensive og ambisiøse ekspertene har spådd. Det gjelder mobilteknologi og så videre og så videre. Og så har jeg lyst til å si at vi overoppfyller de der sine NTP på jernbane med 5,2 milliarder kroner. Så det er ikke sånn at vi ikke har satset der. Det er en kjempesatsing på jernbane. Vi har fått ned vedlikeholdsetterslepet omsider. Det sa du i sted. Ja, men det måtte jo gjentas ettersom vi ikke hørte det. Da er det Marianne Martinsen kort, og så er det Abid Raja etterpå. Ja, så ligger det fortsatt mer penger i vårt budsjett til jernbane da. Det er jo, som TØI-forskeren her var inne på, ikke drivstoffavgiften som er det viktigste når det gjelder å få ned utslippene fra personbiltransporten. Det er å påvirke kjøpsbeslutningen. For når den bilen først er kjøpt, så er det ikke sånn at de fleste sitter og ser på pumpeprisen og vurderer om de skal kjøre til hytta den helgen. Utslippene bestemmer seg av hvilken bil du bestemmer deg for å kjøpe, og det er der vi er mer offensive enn regjeringen. Vi har ikke mer offensive på drivstoffavgifter også, det skal sies. Men det er først og fremst der hvor vi setter inn støtet og mener at det går for sakte. Og så er det næringstransporten. Næringstransporten samlet sett har jo dobbelt så høy utslipp som personbilene har. Lastebilene er en del av det, men samlet sett så er dette veldig stort. Og det er ikke dagligdags at Arbeiderpartiet tenker i retning av å skulle øremerke deler av et avgiftsproveny, men vi gjør faktisk det nå. Vi er med på den ideen som har blitt lansert fra flere hold, blant annet fra NO, om å få på plass et sånt CO2-fond for næringstransporten. Det skal skje etter modell fra NOx-fondet, og det betyr at næringstransporten selv skal forplikte seg til å redusere sine utslipp, ta i bruk ny tilgjengelig teknologi etter hvert som den kommer, og den kommer raskt nå. Og dermed så gjøres da dette avgiftsprovenyet tilgjengelig for næringen selv. Det tror vi er en veldig, veldig god og effektiv idé. Og så er det det tredje sporet. Og det er å redusere utslippene fra de kjøretøyene som allerede er på veien, og som kommer til å være på veien også fram mot 2030. Vi skal skifte teknologi raskt, og vi bruker mye virkemidler på det. Men vi kommer ikke i mål uten at de bilene som allerede finnes, lastebilene som allerede finnes og som er på veien, også reduserer sine utslipp, og der er det biodrivstoff som er nøkkelen. Takk skal du ha. Da fikk du redegjort for det alternative budsjett som dere la frem, og også det dere har tenkt etterpå det. Men nå er det Abid Raja, og da vil jeg først begynne med dette med, som du snakket om, og det er altså, å påvirke kjøpsbeslutningen.
For de fleste har jo en bil i, ja, altså en bil varer vel i 17 år. Så det vil jo egentlig være vanvittige feilinvesteringer hvis veldig mange fortsetter å kjøpe en fossilbil. Så altså CO2-komponenten da, som vil påvirke kjøpsbeslutningen. Hva kan dere by på der og påvirke videre med? Ja, så hovedspørsmålet som dere stiller i dag er jo hvordan man skal, halvere utslippene fra norsk transportsektor på 13 år. Og da må man starte først, altså som transportpolitiker, så må jeg starte først med, altså du må få flere til å ta sykkel, til å ta kollektiv, til å ta jernbane, til å gå. Og litt av problemet her er at, altså hvis du ser på sykkel da, nå har jeg syklet Lindesnes Nordkapp, men hvem er det som vil sykle på norske sykkelstier og veier? Det er jo bare ikke bra nok. Altså, det utsetter deg selv for livsfare. Og det andre er, hvis du ser på jernbanesiden, altså når du har hatt en jernbane som har forfalt, og det er noe med forskjell på hva vi sier her, sånn som Marianne Martins fra Arbeiderpartiet, og hva de gjør når man sitter i regjering. Og det vi vet fra fakta, det er at under Arbeiderpartiregjeringen så økte etterslepet på jernbane. Det forfalt med over 1 milliard kroner i året. Og det er nå, de siste 3 årene, man har tatt igjen det etterslepet. Og det er liksom ikke noe å snakke seg bort fra, det er det ene. Og det andre er, de sier at ja, men vi må nå få til et skifte på så at vi får folk til å bruke nullutslippsbiler. Men hva er det de selv gjorde? De gikk ut og sa, vi vil gjerne at folk skal kjøpe dieselbiler. Det var det Arbeiderpartiet sa. Kjøp dieselbiler. Dette skal vi gjøre det bra. Dette skal være fint for folk. Men dette har vi vel rettet opp i nå? Jo, men det er også en annen ting å ha med. Og det er at under Arbeiderpartiet sin regjering, så innførte man også biodieselavgift, som man tok egentlig knekken på det markedet. Men dette er vel egentlig historien fra i fjor? Ja, men det er ikke historien fra i fjor, men det er en viktig bit, for det er den politikken man fører, man sitter i posisjon. Og det de nå sier, og det Marianne Martinsen har sagt, er at nå har de sett seg litt lei på de litt finere elbilene. Og nå må man vel ta knekken på det. Og det man har sagt at man skal sette tak på elbilene, slik at ikke alle elbiler skal ha et avgiftsfritak. Og det er nok en gang sånn blandede signaler. Hvis du skal, for det første, du kommer ikke utenom at du må redusere månedskortprisen for folk til å ta kollektiv, lage en jernbane som er robust. Men etter det så vil folk flest fortsette å ha en bil. Og en liten elbil, det er en mulighet i storbyene for de som kjører rundt på små strekninger. Hvis du skal ha de lange avstandene, så er du nødt til å ha en større elbil med lengre rekkevidde. Og tar vi knekken på de bilene som koster litt mer enn de andre, som Marianne Martinsen og Arbeiderpartiet har foreslått, ja, men da har du egentlig rasert hele teknologien. Så det du sier, Abid Raja, du vil til livs dette forslaget fra Martinsen om å gjøre det, om at de som kjøper Tesla ikke skal få like store fradrag som andre. Ikke bare Tesla, men det kommer andre biler også, men det er helt klart at Tesla har fjernet rekkeviddeangsten. Det er en sikker bil, og det er en helårsbil, og mange familier bruker det som en bil, at du trenger ikke ha 2 biler hvis du har en elbil. Så det er klart, det er dagens teknologi, men det vil komme mange andre teknologier, men hvis vi trekker ut pluggen der nå, så vil ikke de andre produsentene lage de store elbilene. Litt mer tålmodighet er det du ber om, Marianne Martinsen. Du må svare, men det må bli kort. Mye mer tålmodighet. Is i magen, som Volkswagen sa. Ja, vi har vært varme forsvarere vi, av det elbilregimen vi har hatt. Vi innførte det. Det gjorde dere ikke, det var Venstre i regjering som faktisk gjorde. Så er det jo, har du sagt før, så det er bare tull. Kjære vene. Men vi har også hele veien sagt at poenget med at vi har subsidiert også de aller dyreste bilene så heftig som vi har gjort, det er å få til teknologiutvikling. Det er å få ny teknologi på veiene. Nå er rekkeviddeangsten, og vi er i ferd med å komme til livs. Volkswagen gir jo et glitrende eksempel på det, med deres modeller som er på vei inn på vei. Vi har ikke tatt til ordet for å fjerne avgiftsfordelene for Tesla, men vi har sagt at det må gå en grense et sted for hvor mange 100 000 du kan hente ut av fellesskapets midler for å kjøpe én type bil. Så ja. Men det var et godt innspill, så nå snakker vi om dette med å gjøre litt endringer i bilpolitikken. Da. Ja, og dette er et forslag for fremtiden fra oss for å opprettholde oss den folkelige oppslutningen rundt elbilfordelene. Hvis man setter et avgiftstak på for eksempel 500 000 kroner, så vil jo den mest nedstrippet versjonen av Tesla ligge litt høyere enn det, men ikke veldig mye høyere, så du får nesten hele avgiftsfordelen. Men det at vi skal bruke fellesskapets midler på å subsidiere ekstra utstyr på Teslas toppmodell, det mener ikke er riktig bruk av så penger. Så Anna bruker pengene, det er det du sier. Kort replikk, det ene er at du får jo, jeg tror ikke du får en Tesla til under 500 000, selv om du stripper det for alle avgiftene, det er det ene. Og det andre er at når du innførte en liten avgift til Danmark, så viste på elbilene, så viste dette at altså du tok ut elektrisk pluggen på salget av det. Dette er å se fremover.
Så jeg tror man også ser på historien når man har premiert diesel, kuttet på biodiesel, og så lagt et etterslep, og nå vil fjerne for de fine eller de dyre elbilene, så er ikke dette riktig politikk for morgendagen. Det er ikke riktig politikk for morgendagen, men man må se på sin historie, og så se på hva de foreslår. Det de foreslår er at alle fremtidige biler som skal koste mer enn 500 000 kroner på markedet, de skal da også inn, og da har man et håp om at forbrukeren faktisk kommer til å kjøpe dette. Jeg tror det er feil politikk, det er feil medisin. Det er Arbeiderpartiet viser med sin tidligere politikk, og det viser nå igjen signalene de sender nå, er at de ønsker elbilpolitikken på en eller annen måte til livs, og det er særlig de starter da med de dyreste bilene. Det tar vi absolutt å diskutere en annen gang. Nå skal vi tilbake til Rasmus Hansson sitt forslag, for det er jo litt beslektet også egentlig med dette CO2-fond-tankegangen til NHO, egentlig. Vidar Helgesen, hva tenker du om forslaget som Rasmus Hansson har levert inn til Stortinget? Den delen som dreier seg om CO2-fond og tungtransport, den er vi jo i gang med å arbeide med. Vi ble enige om det i budsjettforliket forrige år, og går i gang med utredning og forhandling om det. Men det å legge på en femmer for å få ut utslippet, få ned utslippet veldig kjapt, legge på en femmer på bensinprisen på fossilbiler, og så dele de ut igjen til folk som et sånt skattegrep. Ja, men elbilpolitikken vår er et skattegrep. Det virker dramatisk bra, og vi skal videreføre den politikken. Og så er jeg, når det ble sagt her at vi må også diskutere hva mer skal vi gjøre fremover, så har jeg lyst til å si, ja, vi skal videreføre elbilpolitikken, men vi må gjøre mer, og vi må se på teknologiske løsninger som vi ikke i dag kjenner, og stimulere dem. Vi må satse på forskning og utvikling. Et uhyre interessant samspill er det mellom lavutslipp og selvkjørende biler. Da må vi sørge for at vi legger til rette for forskning og utviklingsarbeid for det. OECD anslår at bruk av selvkjørende biler kan dekke dagens transportbehov med noe sånt som 3% av dagens kjøretøyflåte. Det er selvsagt en abstrakt regnemåte, men det forteller oss er at vi kan få en helt annen smidighet, ikke minst i de store byene, mellom den tradisjonelle personbilismen og kollektivtransporten. Og hvor du selv om du dekker samme transportbehov, så får du færre kjøretøykilometer og færre biler på veiene, mindre behov for parkeringsplasser og en rekke andre positive effekter. Den type ting må vi også være innovative på. Norge har vært et policy-laboratorium for elbiler. Men man må unngå de feilinvesteringene det da vil være, at folk fremdeles kjøper fossilbil. Ja, men det er vi i ferd med. Altså, ja. Den utviklingen går raskt. Det følger med deg. Så var det til deg, Abid Raja, forslaget til Raja. Nei, det var vel egentlig til meg. Du ga meg ordet, og så ga du det videre til Vidar Helgesen. Ja, jeg ville bare at Raja skulle kommentere forslaget ditt, så skal du få oppsummere på det. Jeg tror på altså, gullrot er bedre enn pisk. Jeg tror det å skru opp prisene til altså dagens bompris opp til kanskje 21,50 for å tilfredsstille altså det forslaget som MDG kommer. Jeg tror det vil oppleves for en småbarnsfamilie som har litt stram økonomi fra før og avhengig av bil. Jeg tror det vil være en litt for stor straff. Og alle trenger bil, og min gode venn har jo selv en stor dieselbil. Så det er jo på en måte, man må jo, altså politikerne selv har jo biler. Og det vi kommer til å trenge bil, jeg tror vi må bruke avgiftsregimet til å premiere de som bruker da nullutslippsteknologi, og så må vi lage månedskortordninger, det er billig å reise kollektiv, og det har vi Venstre gjort i mange budsjetter, og her er Oslo MDG en jobb å gjøre, og bidra til å holde prisene nede, ikke det signalet som man har gjort at man vil øke prisene i Oslo. Du må gjøre en større jobb for å selge inn dette forslaget ditt, later det til. De er redde for å øke prisen på bensin. Ja, de er veldig redde for å øke prisen på bensin, og derfor så øker de den akkurat så mye at alle er enige om at det ikke vil virke. Altså, mer inntekter til Venstres statskasse uten miljøeffekt. Det er jo oppsummeringen av den bensin- og drivstoffavgiftsdebatten som førte til årets statsbudsjett. Det er bra at etterslippet går ned på gjennom. Ta det rolig nå, Abid. Er ikke det bra? Så vil jeg bare minne om at jeg kjører på 100% biodiesel. Oppfordrer jeg alle andre til å gjøre også. Kjør mindre bil og kjør på biodiesel. Det kan helles rett på tanken på en helt alminnelig dieselbil. Veldig god løsning. Det viktigste vi trenger å gjøre er selvfølgelig andre ting enn avgiftsøkninger. Vi trenger å gjøre som Elbilforeningen foreslår, en massiv statlig satsing på en veldig rask utrulling av et ladenett for elbiler. Rasklading, superrasklading. Det vil gjøre det mulig for alle i Norge å bruke elbil. Modellene finnes nesten allerede.
Miljøpartiet De Grønne foreslår også en pakke som gjør det mulig for, eller som gir støtte til lavinntektsfamilier å slutte eller å skifte raskt til elbil. Det vil ha to effekter. Det ene er at vi får flere elbiler. Det andre er at du senker driftsutgiftene for en sånn familie som typisk kjører på en gammel bil som bruker mye drivstoff. Vi trenger også å gå inn på de dypere, langsiktige problemstillingene. Det er veldig interessant når dere fra Lastebileierforeningen peker på at transportbehovet, volumet, kommer til å øke med, var det dobling du sa, innen 2050. Ikke sant? Den typen tall er det som styrer samfunns- og transportutviklingen vår, som låser oss inn i en langsiktig transportutvikling som er helt vanvittig. Men det, hvis den skal dobles, vi er nødt til å ta med den typen tenking også når vi skal planlegge transportsystemet vårt. Hvis vi faktisk planlegger for at vi skal ha en dobbelt så stor varetransport på veiene i 2050 som vi har nå, så vil vi ha 4 eller 8 ganger så stor varetransport på veiene våre et par tiår etter det. Det er en samfunnsutvikling som vi rett og slett må si nei til. Og det er en del av totaltenkingen. Ja, Marianne Martinsen, jeg må stoppe deg der, for vi må snakke om tungtransporten, for det er helt åpenbart at det er jo et kjempestort problem når det gjelder både teknologiutvikling, tempo og omfang. Hva tenker du er det viktigste man kan gjøre der ganske kjapt? Det viktigste er å få fart på skiftet av teknologi, og der kommer det CO2-fondet til å spille en helt avgjørende rolle. Og så er jeg opptatt av at vi fører en klimapolitikk som faktisk fungerer. At vi klarer å se ulike tiltak i sammenheng og lage en plan som virker. Og da mener jeg at lastebilforeningen her har et ganske sentralt poeng når de peker på klimagevinsten som ligger i å kunne flytte fra lastebil over på kjøl og bane. Hvis du leser underlagsmaterialet til NTP nå, det som ligger til grunn for arbeid som skjer med NTP, så reiser de en ganske vesentlig problemstilling. Hvis vi nå skal bruke milliarder av kroner gjennom et sånt fond, øremerke dere avgiftsprovenyet, for å sørge for at vi bytter ut teknologien på lastebilene, får nullutslippslastebiler ut i stor skala, hva blir da klimaeffekten av å skulle bruke tilsvarende like mange milliarder på å flytte veldig mye over på kjøl og bane? De spørsmålene er vi i hvert fall nødt til å tørre å stille, selv om dette har vært et slags mantra for mange som har drevet med klimapolitikk i mange år. Vi må lage en plan som henger sammen. Og så vil jeg også gjerne få kommentere på det forslaget til Miljøpartiet, hvis det er lov. Ja. For jeg mener at Rasmus Hansson er inne på noe veldig viktig når han påpeker at vi ikke kan henge finansieringen av velferdsstaten på utslipp. Og det er en risiko for at vi gjør det for stor grad. Nå mener jo jeg at hvis vi hadde fjernet drivstoffavgiftene, så ville vi ikke ha sett at folk hadde kjørt ganske mye mer bil, sånn at det er ikke uten miljøeffekt. Men når vi har valgt et regime for elbilfordelene, hvor vi sier at det på et eller annet tidspunkt må fases ut, det skal være forutsigbart og sånn, men altså det må være noe som er tidsavgrenset i en periode for å få teknologien på plass, så er det et ledd i den samme tankegangen. CO2-fondet er også et ledd i den samme tankegangen ved at avgiftsprovenyet gjøres tilgjengelig for å skifte teknologi. Da skal vi følge med på hva dere sier og skriver når dette skal opp i Stortinget, for da får alle de partiene sagt jo, men, sitt. Men kan jeg veldig kort til selve forslaget, for akkurat det forslaget er jeg litt usikker på om det kommer til å fungere. For det betyr jo at du uten noe særlig målretting skal gi en god del penger til norske privathusholdninger. I min husstand er vi 6 mennesker. Det ville betyde 10 000 kroner eller sånn til vår husstand. Vi har en 7-seter dieselbil som vi ikke bruker spesielt mye, fordi at vi forflytter oss i byen med T-banen og sånn. Men skal vi nå ut en helg og storhandel og sånn, så tas den i bruk. Ja, men nå må jeg rett og slett gi ordet videre, for vi har litt dårlig tid her, Marianne Martinsen. Det er mye penger som da blir brukt uten at det ikke påvirker atferd. Ja, men jeg vil gjerne at du snakker om, Venstre sin politikk og tungtransport. Ja, selvfølgelig. Altså, jeg, på godssiden så har vi nå i denne... Nå i dette budsjettet her, så har vi jo for eksempel gitt en tilskuddsordning for å flytte mer gods over til kjøl. Og jeg tror det er mye større potensial å flytte mer gods over på sjø og over på bane, men vi også har en robust system for jernbanen som ikke har vært robust nok for næringslivet. Og så har vi gjort en del andre ting, altså vrakpantordninger for å fjerne varebilene. Altså du kan, hvis du ønsker å skifte dette ut til en lavutslippsvarebil, jeg tror CO2-fondet er, det har vi jo nå gjort faktisk, altså vi har jo ikke bare lekt med tanken, men vi har bidratt til å få dette til. Tine har nå bestilt den første altså langtransportbilen fra Nikola, altså jeg tror den heter Nikola 1, og det er en del av
Det er en del av fremtiden som vil måtte komme. Det vil komme også et teknologiskifte på lastebilsiden. Det går kanskje saktere enn personbilsiden, men det kommer til å komme. Og ASKO har dratt lasset her, og jeg tror dette kommer til å vise vei også for fremtiden. Men mer gods over på kjøl og over på bane, sammen med teknologiskifte på tungtransporten, og legge til rette for både gjennom CO2-fond, vrakpantordninger og så videre, så tror jeg dette er mulig å gjøre. Så er det Kristina Bu, generalsekretær i Elbilforeningen. Når du hører på det politikerne sier her, det er de som skal vedta ting. Og du har høye ambisjoner. Hva tror du om de ambisjonene? Er det mulig å få det til med det du hører her? Ja, altså det, man må også tenke litt nytt. Og det var det, vi forsøkte på med de 10 punktene våre. Vi har over 40 000 medlemmer. Vi får vanvittig mange telefoner, også fra de som vurderer å kjøpe elbil. Så vi vet veldig godt hvor skoen trykker. Hvorfor folk tenker, jo, jeg skulle gjerne kjøpt en, men det går ikke for de eller for de. Et av punktene tok jeg fram. 50% av befolkningen kjøper større biler, hvor det tilbys få eller ingen elbiler. Det betyr at man må ikke begynne å sette inn noe tak eller noe sånt nå, før det tilbys nok biler i de kategoriene. Da kan man begynne å diskutere tak. Og da snakker du om taket til Arbeiderpartiet. Ja, altså det kan godt innføres tak om noen år kanskje, men akkurat nå så er det jo helt katastrofalt i og med at nordmenn kjøper de bilene de gjør. Punkt to. Veldig mange henvender seg til oss med at jeg ønsker å kjøpe en elbil, men jeg har ikke lademulighet. Styret mitt sier at det er brannfarlig. Eller at det, selv om jeg sier jeg skal betale det selv, så vil de ikke se på det. Det er en kjempeutfordring, og veldig mange ønsker å kjøpe elbil når de bor også i leilighet, og folk bor mer og mer i leilighet. Det er ikke bare i byene, også i tettsteder. Det er en utfordring som vi må se konkret på. Og vi har lagt frem noen forslag på det, så jeg vil gjerne at politikerne diskuterer noen av de forslagene vi har lagt frem, som vi ser at det må ses på. Er det noen av de forslagene i Elbilforeningens 10-punktsplan i dag som man kunne gått i gang med fort, og som ville vært noe nytt, og som ville fått enda større fart på det, Rasmus Hansson? Jeg tror jo, altså, i tillegg til det helt opplagte, men nemlig å rulle ut en ladestruktur over hele landet fort. Det Enova gjør er fint, men det er ikke nok, og det må tas et større nasjonalt ansvar. Ved siden av det så er det jo det å få ordninger og finansiering og stimulans av ladestrukturer der hvor folk bor, som er superviktig, og det høres ut som en typisk problemstilling som vi bør ta fatt i, og som alle partier burde kunne være enige om løsninger på. Kan dere ta fatt på den allerede reviderte nasjonalbudsjett? Det tror jeg blir litt raskt. Men det er jo januar nå, dette er jo i juni. Noe av det kan vi nok gjøre. Noe kan vi nok gjøre, men her er jeg helt enig med Rasmus, jeg tror det med å sørge for at det kommer løsninger på plass der folk bor, alle som bor i et borettslag, og det gjør jeg, vet at det kan være utfordrende av og til. Men vi kan jo ikke, eller vi må adressere den type hindringer som ligger i tenkning som ikke er helt up to speed, for å si det forsiktig. Marianne Martinsen, dette som går på å bygge ut ladestrukturen fort i borettslag og langs veier og knutepunkt, er det noe dere kan tenke dere å fremme for eksempel i revidert nasjonalbudsjett som en større bevilgning? Ja, vi har jo lagt forslag om det allerede i vårt alternativ budsjett som vi fremmer i høst. Hvor mye koster dette her? Ja, det kommer til å koste noen hundre millioner. Det finnes ulike anslag på det, men det er den størrelsesorden vi snakker, og vi har lagt inn 200 millioner pluss på det opplegget som regjeringen la i bordet for å få fortgang i dette. For her må staten inn og være med å ta et ansvar for at det skjer raskt nok. Og så er det en veldig interessant barriere som Elbilforeningen har pekt på her, med borettslag og lovgivning, som jeg tror vi skal prøve å få sett ganske raskt på. Det høres ut som en unødvendig hindring. Her gjelder det vel å sette i gang embedsverket til å jobbe ganske kjapt med dette også? Ja, og så vil jeg også si at jeg håper at det kommer noen ting irrevidert på hybridene. Fordi at vi er nødt til å opprettholde avgiftsdifferansen mellom nullutslippsbilene og de som tross alt har en god del utslipp. Og det er for mange hybrider med veldig lite batteri og veldig stor kapasitet. Abid Raja, kan du ta den jobben da? Du som har kontakten inn mot Helgesen. Alle de punkter som Elbilforeningen ga var gode punkter, men dagen startet med at jeg satt meg ved siden av Enova, og det er de som har ansvar for å bygge en del av disse infrastrukturen. Og så sier de, ja, men der er det jo, dere er jo våre venner. Og så sier de, ja vel, og så sier de, men vi har jo bidratt til å øke budsjettene til Enova. Ja, da hadde ikke vedkommende helt fått det med seg. Og det var det litt av problemet, at mange av de tingene som har blitt gjort på denne siden, vedlikeholdsetterslepet på jernbane, månedskortprisreduksjonen, elbilsatsingen,
satsingen, og ikke minst ladestasjoninfrastrukturutviklingen med bevilget til Enova. Dette har vært venstre ting som vi har fremmet i budsjettet og fått igjennom sammen med regjeringen. Men ja, vi er 5%-parti, kanskje vi ikke klarer å reklamere godt nok for dette, men det er dette som er fakta. Marianne Martinsen? Ja, bare veldig kort poeng til slutt her, for jeg har jo også nå blitt fremmet forslag om at Enova-fondet skal legges ned. Og begrunnelsen for det er at det er lave renter, og det gir ikke den avkastningen som det burde gi til Enova. Vi mener at det er en fryktelig dårlig idé hvis vi skal ha forutsigbarhet i finansieringen av Enova. Da får vi heller trappe opp fondskapitalen, så de slipper å sitte og lure på hver høst hva som skjer i siste sving i budsjettforhandlingene. Det tror jeg også er viktig for å få teknologi. Tusen takk for at dere kom. Det er 5 måneder til revidert legges frem. Det er mye som kan gjøres på 5 måneder hvis man slår seg sammen. Tusen takk skal dere ha alle sammen. Og takk til dere som kom.